Dømer og moner mittlen King James og Dahl. Her har vi sunt bært nokkur døme fyrir kvui ikkje brukje nekra føreska bibli langur. Og heldur nekra enska bibli utan King James AV 611. Hinn jo snakt sagt allar fullar i foilun. Åren i foitun mangla eller korruptera i biblion inkren av sandro furs. Sunt bært nokkur utvald dømer. Fyrsta Mosebok 3:5. Be as gods. Dal vera ons og god. Fyrsta Mosebok 6:3. My spirit shall not always strive with man. Andemoin skal ikkje allar ever byggva ui menneskene. Jesaja 14:12. O Lucifer, son of the morning, tu ljómande morgunstjörna. Og uppenberingsne 22:16 Jesus morgunstjörnan, og han ikkje fallen, og heldur fellur han. Årets stjörna finst ikkje i nokon grunntekste, og allar gjerrar i flatene, men her stendur ljósbere, og latuine Lucifer. Jesaja 9:9. When the enemy shall come in like a flood, the spirit of the Lord shall lift up a standard against him. Til at nu kjemer han en så innebyrd og streimur, som øster oppe av andablåster i herrans. Hva det for et fall? Daniel 3:25. The Son of God, Stornes, goda sonur. Matteus 5:22. Whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment. Altså en avværing. Hver vrøyren av brauren skal være sikker for daumen. Endalir daumur. Matteus 8:29. What have we to do with thee, Jesus, thou Son of God? Hva har vi da gjøre vi til sonur Guds? Hva Jesus blev nå? Matteus 16:13. Whom do men say that I, the Son of Man, am? Han sier seg være menneskesonen og til Jehova. Indirekta i spurningen. Så stender i Jakobdal, hvem sier men menneskesonen være? Altså her taler han i 3 personer, om man kan anna. Så hadde lengt ut. Matteus, omskylda meg, men hadde lengt ut. Matteus 9:16. There is none good but one, that is God. Øynert han og gaurer. Hver god blev nå? Matteus 25:13. Watch therefore, for ye know neither the day nor the hour wherein the Son of Man cometh. Vet ikke tog til du vita hverse dagen eller tøyman. Hver 17 helten blev nå? Matteus 25:31. Holy angels. Englander. Fallner englar kanskje. Til bønge fisk. Markus 2:15. As Jesus sat at meat, tog han sat til bors. Hver Jesus blev nå? Markus 2:16. I came not to call the righteous, but sinners to repentance. Ikke komna kalla rattvisar, men syndarar. Til kvært, genga til altars bia fei var, bla badnadoktar, nøy til omvendingar til frelso. Det er sånn som man vil frelstur. Tog tål kyrkjan kjatt her, sier det akkurat som det er. Markus 9:42. Offend one of these little ones that believe in me. Ein moinbøy fyrir øyna hos en smava som tryggva. Som tryggva kvært, og Buddha. In me, sier Jesus. Til tryggvinnskjokken må hava et mal, og til malet kjenner av Jesus, annars hun ikke verdt. Markus 9:44. Cast into hellfire. Kast av i helvete. Hver eldren blev nå? Markus 11:20. Blessed be the kingdom of our father David that cometh in the name of the Lord. Valsigna være hit kommande rujtje færs vårs Davids. Hver 17 helten blev nå? Markus 13:14. Abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet. Anstikt øyingaren der. Hver 17 helten blev nå? Lukas 8:35. That holy thing which shall be born of thee. Hit høyleia som bore ver i heim. Of thee, hver er det? Lukas 2:3. Det kommer en rævlig øyne. Joseph and his mother. Fægir hansara og maur hansara. Nøy to, Jesus ikke fægir Jesus.
Här är en ordentlig bommar här på en tog. Lukas 4:4. Man shall not live by bread alone, but by every word of God. Människan lever inte av bröd i ögonen. Hver sajten helt den blev nu? Lukas 9:35. This is my beloved son. Hear him. Hesen är sonen min, hin utvalde. Loja han. Fortjärst. Lukas 11:2-4. Our Father which art in heaven. Thy will be done as in heaven, so in earth. But deliver us from evil. Allt det här manglar. Det så långt färg var när jag hade en okkult bön som slash är färg var som tänder i första bibeln. Johannes 2, tar man bröjte Guds ord till allra minsta för att fjärna ditten och datten och helten manglar, tar det så långt Guds ord, tar det näka sataniskt och kult, så det akkurat som det som slett kan brukas. Johannes 2:20. And when men have well drunk, det vill säga, drucken av mycket, så nästa som de vill hava. Och först ständer tar och varne druckner. Nej, Jesus gav inte drucken och falsk mer att dräcka, så det kunde vara skudfullt, det är så långt för bräntaren så det akkurat som det är. Och så jag för bräntaren så till inte bannast. Det är bara karvande argunas för ska bibeln där. Det lyckas kvart i ögonen lören. Johannes 3:36. And he that believeth not shall not see life. Men han som synen och avlöjen skal inte söka liv. Nej, det enskus då. And he that believeth not the Son shall not see life. Men han som synen och avlöjen skal inte söka liv. Nej, du vet vara frälst vid trick, inte vid lutne. Believeth not the Son. Han som inte tror skal inte söka liv. Det är inte vi undergivna lutne att göra till frälso. Man tror till frälso, man inte löjen till frälso. Så han har tvatt. Johannes 4:2-4. And know that this is indeed the Christ, the Savior of the world. At hesen av sonen frälsar i heimsins. Hver the Christ bliv now? Det är Kristus som frälsar i heimsins. Johannes 6:33. Search the scriptures. Det är under på. Tid rannsaka skriften där. Vad är det? Det är inte under på. Johannes 6:4. He that believeth on me hath everlasting life. Han som tror hever evet liv. Nei to. Det är bara av Jesus och man tryckva. Allt annat är tvatt. Johannes 6:33. Thou art that Christ, the Son of the living God. Tu ert en høylig Guds. Her manglar helten. Thou art that Christ, the Son of the living God. Hver sonen blev now, hver Kristus blev now. Hin høylig Guds, hver det? Det kan være hver som helst. Men Kristus, sonens livande Guds, det är det som ska stanna här. Och det är det som kommer att stanna för King James. Så nu får vi Guds ord av förskon. Toje på, säger det akkurat som det är. Johannes 6:8. Go ye up unto this feast, I go not up yet unto this feast. Färre tid nian till hattyna, färre inte nian till så hattyna. Nu kör versionen gera Jesus till en liknare, till han fär nian stått söttne, år i en ger alla månen. Hatta år i hever alltså Victor synar tøying. Victor sa tøying en tonn freer i en dal, men hon ikke King James, og her nekve feiler og manglar, heil og halv vers som manglar, og år som manglar, akkurat det samme. Du kan helt ikke bruka, sier det akkurat det. Johannes 6:9. The Holy Ghost. The Holy Ghost. Før skulle stende bare anden. Hver heilig anden blir nå? Hver anden anden? Det kan være hver som helst. Johannes 6:3. He that came to Jesus by night. Han som før var kommet til hans herre. Her legger det trætt, og her tekker det fra. Før stendig slags i teksten, og by night manglar. Johannes 9:35. Dost thou believe on the Son of God? Trust to av menneskesonen. Johannes 9:38. And he worshipped him, og han fall av knæene i fyrir honom. Det er pura kvarsutt. He worshipped him. Hadde teker fra tog at Jesus godkommen i holte. Ta ville der oppmerkst kjennast vi. Kyrkjenar menn. Så tar vi bare takk og vende om. Johannes 4:16. For he dwelleth with you and shall be in you.
Til han vil verande tjatikon og uitikon, nøy til verande i røver som var ikke kommet inn ut der. Nøy, han kom inn ut der ikke fyrir nok kvitesunno, som Jesus her sier til. Men han var vidtøymon, men han ble filter av kvitesunno, ta kom han ut der. Så han feiler. Johannes 16:16. A little while and ye shall see me because I go to the Father. Littla stund ta skulle suttja meg, punktum. Hver because I go to the Father? Ta manglar. Johannes 16:21, and they also may be one in us. That they also may be one in us. Tar øsne med vera ui okkun. One manglar. Johannes 21:16. Feed my sheep. Jev sier munnen. Ver hire tja sier munnen. Hatte katolsk avverskan til tøy vil hava Peter til fyrsta pavan, hva han så slett all døyles ikke var. Peter var omgant i Rom, han var apostel til jødanar, og han kallar, og i brevesyn, sånne brevesyn, han kallar Rom fyrir Babylonia. Babylonia, og det er hva det er. Det er et anstidgeligt navn, og her sitter paven en. Apostlasån 4:24. Lord, thou art God which Herre, tu tann som hver god blev now? Apostlasån 8:15. That they might receive the Holy Ghost. At de måtte få høylajan anda. Hva det for noe? Han høyder høylajan anden, ikke høylaver ande. Til han en avvise personer. Og tog måtte stanne i bonden hotte sjåvande. Danska bibler fra 16:32 sier Den hellig ånd. Den hellig ånd. Det har ikke haft noen ordentlig bibel i fargen siden den danska ble fjernet om alderskiftet og 1800. Det har ikke haft noen ordentlig bibel i fargen. Det kan de en omgang til. Apostlasåren 5:b-6a. It is hard for thee to kick against the pricks. And he, trembling and astonished, said, Lord, what wilt thou have me to do? And the Lord said unto him, Alt borster. Apostlasåren 16:31. Believe on the Lord Jesus Christ. Trygg var Herren Jesus. Hver det er Jesus er onkur spanjole. Det er Jesus Kristus. Apostlasåren 16:31. Too superstitious. Ta mesjer av patroner. Ekvelige hygner godsdyrkan tikkara. Ta var det slett ikke. Ta var av patroner. Apostlasåren 22:16. Calling on the name of the Lord. Og kalla av navn hansara. Hver er the Lord bliv now? Hver er han? Buddha, eller alla langt tvattlare? Nå er til Herren. Han er øynaste frelsare. Han som ikke tror han er for i helvete. Det er bare sannøyd. Apostlasåren 3:29. Let us not fight against God. Alt borster. Rom 8:16. The gospel of Christ. Gledebåskapen. Hver of Christ blir vi av? Det stender ut i gamle dansk og Luther så øysene. Det finnes det jo falske gledebåskaper, så i Galaterbrevet 8:6-9. Gledebåskapen, hver gledebåskaper er det? Kyrkjen er gledebåskaper. Da er badnadøptur og halte til døpsnøyna. Hvis man ikke frester, så var man i helvete. Det er bare sannøyt. Så hadde han falske gledebåskaper. Rom 8:22. Being filled with all unrighteousness, fornication. Uppfyllter vi allsins auratfer. Siløyse manglar i ramsene. Hva helt du? Rom 8:8. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh but after the spirit. Så er ta nu ikke fordøming for de som er i Kristi Jesus. Resten borster. Hva er det her, at det er sånn affære borster? Du måste leva som kristen, du måste gänga i andan och du måste inte gänga, du kan inte leva i halten och hvis du lever i halten så är det under fördömning. Du fördömning fortapt. Jag var sagt vad baptistan lärde kon. Det var så dumtrant för kyrkan jag säger är vi flestan jag säger. Satanisk falslära. Rom 12:9. Confess with thy mouth the Lord Jesus. Jottar vi monotonen Jesus är Herre. Skulle vara jottar vi monotonen Herran Jesus. The Lord Jesus. Rom 11:6. But if it be of works, then it is no more grace. Otherwise work is no more work. Att ett halt vers och allt manglar.
4 Korint 8:2, called to be saints, som kalla, som høyla, pura kvarsut. 4 Korint 2:13, but which the Holy Ghost teacheth, som lærd av andan. Hva anta? Jeg vil lærast av høyla andan, og jeg vil lærast av bare omkring anta, omkring indiskon mantra anta, jeg vil høre alt døyles ikke. Jeg vil vite hva jeg skal ha en ordentlig bibla først, og annars skal jeg unge hava. 4 Korint 5:6, for even Christ our Passover is sacrificed for us. Til at østene påskalamb okkar drype Kristus. Fyri okkon skjera tutningar mykje. Vi må trykke at han var offra, ikke bare offra, men fyri okkon, for det skal gagna okkon nekka som helst. 4 Korint 6:20, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Det til god til likam tikkara. Hver det sånne setningarna? Onkur vil årblindur jokken tøyna. 4 Korint 9:18, when I preach the gospel, I may make the gospel of Christ without charge. Ta jeg boi gledebåskapen gjerit af fri ontje. Hver the gospel of Christ bliv now? The gospel of Christ, hans gledebåskapur. Jeg vil ikke bare ha omkring annan gledebåskap, og trykva omkring som falskt, og ikke vite hva det er trykva. Ta gagna ikke. 4 Korint 12:3, no man can say that Jesus is the Lord. Ingen kan si at Jesus Herre. Nei, to. Da skulle det være, ingen kan si at Jesus Herren. Han Herren. Han sjálvur Herren. 4 Korint 15:34, awake to righteousness. Vere rattliga klorvakner. Hade pura kvarsut. 4 Korint 15:24, the second man is the Lord from heaven. In annar mævren fra himle. Måla pukk. 4 Korint 16:22, jeg sier at du måla pukk til erta. If any man love not the Lord Jesus Christ, om einhver ikke elskar Herran, hver Jesus Kristus bliv nav. 17 Korint 8:24, for by faith ye stand, to at oi trunne standa tid, det er også pura kvarsut. 17 Korint 2:12, to preach Christ's gospel. At boa gledebåskapen om Krist. Nei, da skulle det være gledebåskap Krists. Hans gledebåskaper. Du kan snakka om Krist så nøgt du vil, men det blir kjentlig å være til ratta. Men det gledebåskapet Krists, så det til ratta. 17 Korint 3:4, and such trust have we through Christ to Godward. Men slukt og allit har vi til Guds fri Krists skuld. Nei, til Jøgnen Krist. Du må komme til Guds Jøgnen Krist. 17 Korint 3:12, we use great plainness of speech. Det er akkurat det som vi gjør point nu. Halda vi fram vi miklun treste. Pura kvarsut. 17 Korint 3:18, but we all, with open face, beholding as in a glass the glory of the Lord, are changed into the same image from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. Men vi atler som vi avskulden anlite avspekla dårt herrans, vi vil ommynda til en som mynd fra dårtleika til dårtleika, vi til at det kommer fra herra andans. Nei til, høyle anden god, og han vrongan herra. Så at det pura borste vi. Herra andans, høyle anden herre, by the Spirit of the Lord, til en helt anna, som vi av anda herrans. Til dette skal være, til dette kommer å være. 17 Korint 4:5, but Christ Jesus the Lord. Fakta. Men Jesus Krist som herra, hat ekkelig vågt. But Christ Jesus the Lord. Til størst. 17 Korint 4:14, shall raise up us also by Jesus. Av Jesus. God kommer å vekje okken opp vi, etla djøknun, etla av Jesus. Han skal østni vekje okken, og til førstestendur, skal østni oppvekje okken saman vi Jesus. Nei til. Om til saman vi Jesus, så Jesus ikke oppvakten enn, hva han så sannelig Her en dundrande foiler. 17 Korint 5:16, all things are passed away, behold, all things are become new. Hitt gamla fjerde, så ter våre nytt. Hver alle luter våre av? 17 Korint 5:18,
God who hath reconciled us to himself by Jesus Christ. God som gjør det konsottar vi ser vid Kristi. Hva Jesus blev nå? 17 Korint 9:12. And increase the fruits of your righteousness. Gjeva avgrøyn av gaudjer tekkara vøkst. Det skulle være rattvise tekkara. 17 Korint 9:13. The gospel of Christ. Gledebåskapen om Krist. Nixen bixen. Skulle være gledebåskap Krists. Så det hansra gledebåskap, ikke en falskur. 17 Korint 12:6. Do you look on things after the outward appearance? Luidi at du som bønt for egen. Det første en spurningur, det 17 en stafesting. 17 Korint 11:3. The simplicity that is in Christ. That is in Christ. Einfalt at truskapen møte Kristi. Trøsten kursut. Galater brev 3:8. Who hath bewitched you that ye should not obey the truth? Hver vi forgjørst tikkun? Resten manglar. Galater brev 4:6. Then an heir of God through Christ. Ta du òsni arvinge fyrir Guds sætjer. Nixen bixen. Ongen arvinge Guds utan Kristus til så lengt forbrendaren så. Forbrendaren så ikkje bannast. Ta brukar man så, tar man moina nakka virkelig og ta gjerje. Moina ta virkelig. Kalla mig hva du vilja. Galater brev 5:12. I would they were even cut off which trouble you. Altså at har vært avskårende fra Kristi og samfunnet har høyla av. Gav vi at har som øsade kun opp, hadde limlesta seg sjálvar. Hadde forkastelig. Altså var det Paulus som lukt at innskje ørena mørsla seg? Nøy til. Galater brev 5:19. Adultery, fornication. Eulevna, fornication manglar i ramsene. Hår manglar atter her. Galater brev 5:21. Envyings, murders, øvund, myrer, ta manglar. Hår og mår, det som Satan byggt i Hollywood og sjønvarp i annars som holdt. Hvor man ta mangla? Ta vil Satan kjæva stand i her, tyr han brukt omkran, jeg vet ikke, omkran av fjernat her oppsøkken tøyina. At det stand i Jesu ikke vi. Hadde ikke noe biblia som mangla sålt. Galater brev 5:22. Faith. Truskapur. Nøy til at øyre være trygg, ikke truskapur. Galater brev 6:15. For in Christ Jesus neither circumcision availeth anything, nor uncircumcision, but a new creature. Til hverst omskjering nekka etla iverhu, men av nudjo skapningur. Vilja nudjo bibelene hava Krist Jesus pura borster, eller hva? Ephesus 3:9. God who created all things by Jesus Christ. Og i gode som alla loter hevur skapa. Nøy til, Jesus Kristus, det var vi Jesus Kristi han skapa i alt, eller av Jesus Kristi. Ephesus 3:14. I bow my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ. Tess vegna det at det bodje knæmunni fyrir fægirnum. Kristus Jesus atteborstebøyndur. Onker er akkurat alvorligt møte Krist. Det er kanskje heldre av pavan et langt annan stegin. Eller man kan bare sette inn, fill in the blank, velge til negna god. Jeg vet ikke. Ephesus 4:6. One God and Father of all, who is above all and through all and in you all. Altså det tryggvande som var her. Ein god og fægir at öllun, han som iver öllun og jökna alt, og ui öllun. Hatte dundrando foil god ikkje ui öllun, men ui tikkun öllun, det vil sige öllun tar med frelst i Efesus. De avfrelste hava djevelen til fægir, og hava ikkje god ui sær. Lad meg bare sige det som det er. Efesus 5:9. The fruit of the Spirit. Avvakstur ljósins. Nei, det skulle være avvakstur andans. Efesus 5:30. For we are members of his body, of his flesh and of his bones. Du vitir limer og lika med hans herra. Resten manglar. Resten av her stendur ut i gamle dansk og lutherska bibel. Ta gamle rødt og røyne bibelene heva det her. Ta nutje bibelene er å motilera perversioner som Satan har gjort her ur Alexandria, og her kom norrhenda og jøkken Vatikanet, og her kunne skøyna det vitt om, det vil ikke sutja der. Så det er bare harsht og kontant. Filippe brev 3:3, which worship God in the Spirit, som tjena god i anda hansara. Hver hansara kom jeg av? Hver det skulle være
andan. Filippe brev 4:13. I can do all things through Christ which strengtheneth me. Jeg orsker alltid hånden som gjør meg sterkan. Kristus alltid borste bøyntur enda en affær. Nei til jøgnum Krist. Og i hånden, ta varst ikke hvor hånden Ta kanskje bare lukka som alle ser lovsångene, det er bare han. Drangan til Jesus. Nei til Jesus Kristus vi er frelst vi. Kolosserbrev i 8:14. Her er en rævlig bommar til. In whom we have redemption through his blood. Som vi har enderløsning og i fyrirgjeving sintana. Hver det som heter Jesu blod? Ja, det tryggvande bort du elska det. Jeg elsker det så. Og det skal ut av føreske King James. Og om vi så skal dodja for det, så skal han komme ut i fargen. Kolosserbrev 2:11. In putting off the body of the sins of the flesh. Vi urleting ur holdslikamene. Skulle være vi urleting ur lika med holds sintana. Og det er det første King James. Kolosserbrev 2:18. Intruding into those things which he hath not seen. Fast vi sjåner sjåner. Nei, han sier seg hava seg sjåner, men han ångar seg. Det er det som at han mønnes vi. Which he hath not seen. 4 Timotheus 2:6. I speak the truth in Christ. Jeg sier sannløyka. Kristus er atterborste bøynter. Og her kommer det et rævelig viktig vers. Hetta, om det så bare var hetta, så skulle Bibelen være ødelig utgiven om atter, og ta ver og nå. 4 Timotheus 3:16. God was manifest in the flesh. Han som var åpenbæra over i holdet. Gnostikerne i Alexandria brøtte dette verset, tar tro ikke av Jesu Kristi goddomleika. Og her sitter vi tvøymen gnostiskum Bibelen, forkastelig. 4 Timotheus 3:16. Justified in the spirit vi stauren. Rattvistgjørdur i anda. Skulle være i andan. Hva er en anda? 17 Timotheus 2:15. Study to show thyself approved unto God. Legg her øyna vi a syna til sjálvan. Nei, studera. Studera hvert. Ikke kristna bøker kontemporerar onker drømt ditt og sæt datt og onker oppliv onker. Nei, studera Bibelina. Alla æra Bibel kunne færa ikke hver. Det er tryggvandig, det legger han sjå i Bibelina onker. Gjev meg en røyna Bibel og behalt alla tekkara bøker. Allar tusendavis. Les så nekva bøker du vilja, gjev meg en røyna Bibel. Behalti allar svass bøker av sjálf. Ikke petti ut der. 17 Timotheus 3:16. That the man of God may be perfect. For Guds menneske kan være allbygg ved nøy, han skal være fullkommen. Hebreabrevet 8:3. When he had by himself purged our sins. Tøy han er just rønnsam for synder. Tvei ser at tudninga mykje li mangla, som djeva virsmiglar upplysningar om frelseverket. Visar sjálvun, han offrar seg sjálvan, fyrir okkara synder, ikkje fyrir nakka anna, fyrir seg sjálvan eller nakka som helst. Fyrir okkara synder. Han offrar seg fyrir okkon til evangeliet. Hebreabrev 2:4. And with diverse miracles and gifts of the Holy Ghost. Og imsun kraftagjerningun og vøytan av høylavun anda. Nei, til han tåsar om gavur høyla andans, ikkje vøytan av høylavun anda. Og hinn høyla badna til bekanska. Han nevnte jo kraftagjerning på en tar. Hebreabrev 4:8. Jesus, Josva. Nei, til Jesus vært han avkjønnelig som Moses fyllt i øymørsene. Det vil jeg altså ikke tryggva Jesus vært til Arna var født, jo, til han har alltid vært til. Han er andre personer i goddommen, han er lykkende god som feiren og som høyla i anden. Jesus er god. Hebreabrev 4:11 og 4:6. Jeg vil ikke her vi sagt at Jesus er feiren. Hvis du sier til, så er du en fastlærer i østene. Feiren er feiren, soneren, høyla i anden, og tar tror ikke til samans er god, og hver er sin leie er det østene god. Hebreabrev 4:11 og 4:6. Lest any man fall after the same example of unbelief.
för att inte näka ska falla av samma olutnes fyrdöme. Attor olutne till frälso. Eller trygg lutne till frälso. Nej, till trygg till frälso. God ber trygg och trygg hon samma vid nöje. Inte lutne hon samma vid gärningon. För jag gånger till kvältansar. Till trygg inte lutne. Trygg. Hebreerbrev 5:14. Have their senses exercised to discern both good and evil. Att döma känna monerna. Vant sanserna till att skilja gott från ytlen. Det kräver ea. Hattar attor gärningar till frälso. Nej, vi ska ha andal skil. Hvis vi ikke ganger andan, så nyttar den så lukka. Hebreerbrev 6:9. But beloved, we are persuaded better things of you and things that accompany salvation. Så fylgja vi frälso. Att när man frälst, då kunne gå luder fylgja vi. Men vi kände tecken älskar av tid vi fullvisar om det som bättre och för frälso vissar. Ikke av okkara egnu för frälso vissar gå tid. Han tåsar ju om gärning torra och i nästa vers. Skulle være som fylgjer vi frelsene, altså frukter av at en frelstor, ikke gjerningar som skulle gjørst en frelstan. Etter katolsk falslæra enn en affær. Og i føreske kyrkjebøyblene. Og for en stauran parst i Viktors og Tøying Øysten. Han tog i Øysten korrupt, han ryder. Han har ikke bedre skil enn til å tøya. King James, etla han sjåvan Erasmus, etla han sjåvan Robert Stefanus. Hebreerbrev 8:9. They continued not in my covenant. Tar hildu ikke sattmala mun. Skuldu være tar hildu ikke afram i sattmala mun. Hebreerbrev 24:32. For ye had compassion of me in my bonds. Hatta leva som Paulus. King James sier også at brev Paulus til hebreerna. Dahl sier til bæg hadde det samkjenslu vi fengunnen. Jeg tar vilja hava Paulus vekkur hebreerbrev. Nei, det var Paulus som skrev hebreerbrev. Hebreerbrev 24:32. Ye have in heaven a better and enduring substance. At det sjálfur åtta en betre og verandi ogn. Hver har hjørne som miljoningahus og flotte bilar. Nei, og i himle. 1 Peter 8:22. Seeing ye have purified your souls in obeying the truth through the Spirit unto unfeigned love of the brethren, see that ye love one another with a pure heart fervently. Her manglar en rikva. Rønse saler tekkar i luttni møte sannlegan til fastlesan braukarlega og elsker hverannan innlig av hjärsta. Tøytninga Michel år mangla. 1 Peter 2:20. As newborn babes, desire the sincere milk of the word that ye may grow thereby. Altså, vöxturins tryggvande etter at han frelstur. Og det rætta. Og stund i en som nøyfødd bøten etter henne andalig og ausvikne mjölk for at de kunne vakse av henne til frelso. Hatt og falslæra, ånden vekser til frelso. Ta nøyfødda bøtene han just hever tåse om, ta nøyfødda det er nøyliga, endurfødda, andaliga menneska som skal veksa vid årene. Vi vekser ikke til frelso. Knappeliga så vi bare, nei, vi blir frelst. Ordentlig frelst, annars vi ikke frelst. 4 Peter brev 4:8. For as much as Christ hath suffered for us in the flesh, vi til Kristus hever liv i holden. Årene for okkon gledebåskapen i versen, utan det gjør vers i onka mening. 4 Peter 4:14. On their part he is evil spoken of, and on your part he is glorified. Alt manglar. 17 Peter 8:21. Holy men of God, men fra gode, holy attervekk. Hikk vi har ikke en heilig bibel. Vi har en bibel, ja. En bibel med ikke bøk. Holy Bible med ikke en heilig bøkken. Henne har vi ikke finnet igjen, hun kommer nå. 1 Johannes 3:5. He was manifested to take away our sins. Han var åpenbara for at taka bort syndinar. Syndinar. Hva er synder? Synder ekki nå, ganske nøy. Our sins. Og i okkara i sjålvandi av i versen. Du til bare at hei som taka mot i hans frelse som får nakka gagna hans frelsevers. Hinn for og i øyne låan i helvete.
Hvis en badna da blir høyla lort. Det ikke verst. Ikke. And every spirit that confesses not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God. Og ein og hver ante som ikke virkjenner seg Jesus ikke fra gode. Det er tøtninga miklast av manglar. 1. Johannes 4:9. And this was manifest the love of God toward us. Og Jesus var kærlighet Guds åpenbæra over okkara middel nøy imot okkon. 1. Johannes 4:9. We love him because he first loved us. Vi elskar at han først elskar i okkon. Nøy vi elskar han til han først elskar i okkon. Fyrsta boi du skal elska god. Herran god tøyn. Og næsta boi du skal elska nastan tøyn. Folk kallar det her større gau hampelige mennesker, badna døypt, og oppfører seg pente mot i øren, så skulle det nok komme til himmels, men de kjenner ikke god, elsker ikke god, vanvir hans år, de ikke frelst. I behøver ikke. 1. Johannes 5:6. In heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one, and there are three that bear witness in earth. Alt dette borstur, altså det anker som ikke tror på trøyøyntene. Jeg trykker så på trøyøyntene, hun skal være i munnare bøybel. 1. Johannes 5:13. And that ye may believe on the name of the Son of God, alt borstur. 17. Johannes vers 8. Whom I love in the truth, som jeg elsker i sannløyga, nå jeg skulle være i sannløyga noen. 17. Johannes vers 9. The doctrine of Christ, lærerne. Onkur hever altså haft okkur møte Kristi onkur i trojene. Hver? Gnostikerne i Alexandria og Ervold, synagoga Satans i Rom, syste seijandro årene, og en lengur rigel av avfralt som presten vi møyra. Jotas vers 9. Sensual, having not the spirit. Naturlige er mennesker som ikke har anda. Altså, en menneske som ikke har anda støyndøyre på stegi. En menneske som ikke har andan er naturligt og endurfødt som sjølvand er det som han taler om. Åpenberingen 8:8. The beginning and the ending. Alt borster. Åpenberingen 8:11. I am Alpha and Omega, the first and the last. Alt borster. Åpenberingen 5:20. And hast made us unto our God kings and priests, and we shall reign on the earth. Og gjør det hei fyrir god i okkar til kongar og til prestar. Og hei skulle være kongar i jord. Åpenberingen 5:14. And the 24 elders fell down and worshipped him that liveth forever and ever. Og hinn eldst og fotlo nyer og tilbau. Han manglar en rikva. Åpenberingen 11:16. O Lord God Almighty, which art and wast, and which art to come. To god, Herre god to allvalde, to som erst og to som varst. Som koma skal manglar her. Ja, ta manglar her. Det ræveligt folk har ikke lagt om Guds ord. Det er fæteligt. At det er gaut ikke at det er i 100 år. At det er svasses vi da haft. Åpenberingen. Vi skulle bare haft helt fast vid det gamle danske bøybelen da, og steg i møter som bare først og svansen som kom i vrokken. Så hadde vi haft en ordentlig bøybel som kom brukas til nekka. Eller lise King James bare. Åpenberingen 13:8. Whose names are not written in the book of life of the Lamb, slain from the foundation of the world. Hvert han som ikke fra tog at veralden var grunta og navnsitt skriver livsens bøk av lampen som dripe. At det pura på sutt. Åpenberingen 13:6 og 14:8 og 9. A mark in their right hand or in their forehead. Merkje av høyre hånd eller av endesutt. Og det sutt jeg vidt at det helst verur oi håndene og oi enden. At det merke kommer å være. Det er okkur mikrochip eller okkur luknande. Den gamla danska sier øysene i. Og det som tar først King James, sjølvand jeg sier. Åpenberingen 13. Det kunne lette være ved å lese den. Det kunne halde av frem å lese det kan ha først pjatsvass av tvøymen bøyblen. Jeg fer så å lese først King James om så skal lese noen som atler. Eller ganske 2 ånder. Gjør meg kvørst til derfra. Kunne spotta med alt galde vilja, kalla hana rævliga og skyldiga, hon Guds ord.
Uppenberingen 13:5. Nej, 15 tror jag. Thou King of Saints, tu kongur falkana. Nei, tu. Jesus kongur tar høylavu, ikke til öllum falkun. Til nek falk som brekkan, nek falkavsløs som brekkan. Jeg var ikke føriga vil jeg hava han langur. Jeg ætla meg så hava han. Han min kongur. Jeg var han sagt hva sier, det kommer kvørst til derfra. Uppenberingen 16:5. And upon their forehead was a name written, Mystery, Babylon the Great. Og enn i hender var navn skriva, en løndardømur, Babylon i Mikla. Løndardømur øyre var parstra av navn i hender. Det det også nu ut om gamle reformationsbibelen. Ja, det en løndardømur. Jeg kjenner igjen løndardømmen. Jeg fortalte den som du dott i reivene. Uppenberingen 18:20. And ye holy apostles and prophets. Og tid høylav og tid apostlar og tid profeter. Pura kvarsut. Uppenberingen 20:12. Stand before God. Standa framfor hasetten. Nei. Jeg vil standa framfor noen hasett. Jeg vil sutja god. Trand med vil sutja. Og han ferdig sutja. Uppenberingen 1:24. Og glem. Halleluja glem. Uppenberingen 1:24. God. Han. Hver han? Uppenberingen 1:24. And the nations of them which are saved shall walk in the light of it. Og falkasløyene skal gengel ljøsjansere. Boar der føresko bibelen boa alles frelse falslærerne tja flørtalen av dagsens lutherske preston. Halte til døpelna døpsnøyen og bifeg var til var herra gau. Ja, ta gongu nok. Nei! Ta vera til frelstu som kom a genga inn og porten inn i stegen. Just som King James bibelen sier. Danska bibelen fra 1622 sier folkeslagen afti frelste. Uppenberingen 2:26. The Lord God of the holy prophets. Herren god anda profetarna. Det lever så gnostiskt som vet ikke hva. Det er hva det er. Og jeg heter det. Uppenberingen 2:24. Blessed are they that do his commandments. Ja, og det heter man bøyene. Man vil ikke høre om bøyene. Men en endurfødder frelstur som hever Guds ande i seg, han har finnet kraft til og innskje ui og høyle andan til, og han heldur bøyene, han vil halda bøyene. Og der vil man ikke høre et år om Guds bøy, man heter Guds bøy, man vil ha det vekk. Og i forstand vel kvøy. Særlig tøy som 2 kyrkjesøyner stendet ut i førsk. Salmer 12:6-6. And the words of the Lord are pure words, as silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. Thou shalt keep them, O Lord, thou shalt preserve them from this generation forever. Or herrans røyn or, skurs silver, skjeifer ranska gull. Tu vil tei være, Herre, akkum verje mot hese slekt, atlar ever. God værar sutt årrønt fra hese slekt, ikkje okkun, og han gjer det ever, men hette hever han best gjørst i King James bibelene, og 2 årar hon hetta såleis. Hese dømene best nøkere at heimen omlai 1500 feilene baven den førske bibelen, og lysa høyt grøyt neoløygan av at tøya King James bibelene til først. Amen. Ja, vi skulle ha en ordentlig bibel først, og det kan si at det kun. Det her var vi ikke. Langt verre forbrenter enn så heldur. Oi. Det finnes satans av bibel utgivna først, og det sier bare akkurat som Hadde satans av bibler. Boart vær, hadde Alexandrist lost, tar det var tort. Alexandrist lost. Ja, det holdt meg vel. Jeg hette at det loste. Skal vi vise det et annet. Sørsta vers i bibelene. Uppenberingen 2:16. Ni leser jo engelske King James. The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen. Her manglar 4 år i den versen, og i baven tar vi føresko. Hør her. Nei, Herrans Jesu, ver vi ødlun, stender i Kjær Jakob Dahl. Ver vi ødlun. Ja. Og det stender akkurat lukka tja, Viktor. Jeg har sagt hva betongbaptistene sier. Her stender nei, Herrans Jesusar, ver vi ødlun. Og hva du kan ta verun aldren?
Jesu nøye er aldri vi øtlån. Jesu nøye vi tøymon som omvendt og frelst. Det kan fortelle dere. Jesu nøye er nemlig aldri vi øtlån. Du flertale ganger nemlig etter brøya dømsens veie ned til helvetes, utan så at de venter så dykkelig og det er for sant. Det er sannhøyt. Det er bare sannhøyt. Flertale ganger etter brøya dømsens veie ned til helvetes, utan det ikke venter og det gjelder øysene føringer 2011. Det kan fortelle dere. Ja. Here stands the grace of our Lord. Our tamanglar. Så stands Lord Jesus Christ. Christ tamanglar. Be with you all. You tamanglar. Og så stands amen. Og amen manglar øysene. Ja. Her manglar 4 år. Her manglar okkara. Her manglar Kristi. Her manglar tikkun. Og her manglar amen. Ja. Nøye vårs Herra Jesu Krist vere vi tikkun ötlun. Amen. Kvarjun tikkun, jo tei kristnu, tei frestu, tei tryggvande, som finko åpenberingsbautjena, som finko hana littna til. Hen tøymon Guds, tøymon innskjer Guds, eller Jesu Kristi nøye til. Han er ikke tøymon Jesu Kristi nøye. Hinne stand ikke ujane, hinne skøyda jo ikke hana. Det er øyene slett kjeltur. Det er valgt henne fra. Det kunne bare takke vende Kvørstje møyret minne til. Ja. Så leser vi Luther. De gnade unsers Herren Jesu Kristi sei mit euch allen. Amen. Det stender kvørst år og her. Til Luther har nemlig haft viren for kvarjen til øyneste året. De gnade unsers, okkar det stender her. Herren Jesu Kristi kommer vi, sei mit euch allen, vere vi tikkun ötlun, og så skriver han også i amen, og skriver han punktum. Kilo Luther to. Det vil Kilo Luther. Så er det den gamla danska. Vår Herres Jesu Kristi nåde være med eder alle. Amen. Her stender kvørst et øyneste 8 år her to. Ja. Så det här var det svarte på kvitt att båda som bibeln har av förskon är det kvörst ju 8 till anna. Kvörst ju 8 till anna. Nej. Victor och Dahl kunde bara skojna sig vid sin bibeln. Bayard voice. Ja, det är inte fantas ja. Nu läser jag ur uppenberingsbögen i förska King James. Nej, vars Herra Jesu Krist vere vi tikkun ötlun. Amen. Ja. Så som skal det være til. Det skal være kvørst et øyneste 8 år i Bibelen. Jeg finner meg ikke ut i at det mangler est og vest, halvvers, og leis år, og høylvers. Det lyder så svart omkon. Det er akkurat som i Kåland i Arkenåta. Kåland i Arkenåta. Jeg har funnet det hos nere. At det så først på Bibelen lyder kvørst i øynene løren. Kvørst i øynene løren. Jeg heter det. Ja. Ja. Så det sagt. Ja, jeg har snakket om året der for John og King James. Og jeg har sagt at King James Bibelen er den Bibelen som hun tar nøyneste som det bør til å lære seg utenat. Og det har vi året der for John kjære. Og året der for John, øyne og enskån, hun er slett ikke som nekker snakker. Det er omgang snakker så snart. Hun er planlagt, hun er huksa. Og tann året er fylgjan, hun er ikke akkurat agrisk, hun heldur, ikke akkurat sålesnær. Tar hava som malfrøyngar sett årene opp i hver setning og helt fantastiska måta. Simpelt den sålesnær er at ting vera flokka i saman og ting som leipa av, altså dvorst, det vera kort utanfyr, ja. Johannes 2:18 til dømes, ikke? Først King James. Jødaner ta taugot til åra og satte vi han. Jødaner ta taugot til åra og satte vi han. Kvoi du sett at det sålast når oppsjurur, hva feila der? Han ikke sier så. Vet at du sagt, ta taugot jødaner til åra og satte vi han. Hvor skal tatt det at det er en cocktail
Ikke at jeg kan ha drukket cocktail, jeg vil ikke smakke så sutt en cocktail, men det er godt at det at rauta supan, at jeg alltid sier det. Rauta supan, at tåsa så som vi tåsa, det er bare slik til å minnes det på den måten. Jødaner tog til året og søtte vi han. Sørst du? Altså det var jødaner og det var men tog til året og søtte vi han, det skal standa sammen. Tog til året og søtte vi han, det ein strongur av åren. Jødaner skal standa fyrst. Jødaner og det blir bare som en sånn pauseår. Jødaner tog til året og søtte vi han. Sørst hva det Hvis ikke så be om at du måste fære sudjata. Ikke? Samma kapittel, vers 15, Johannes 2:15. Og tog han i gjørst og en køyrel ur smavun strongun, rek han tar allar ut ur templen, og seien og oksanar. Og støtti ut penningen tja vekslaren, og kastai koll til bårene. Sørst du, støtti ut penningen tja vekslaren, støtti ut penningen tja vekslaren. Ikke støtti penningen tja vekslaren ut. Hatt en cocktail, og det finner meg ikke ui, det gjør ikke. Ikke så bortur, at jeg ser sannløykan om at her. Jeg har ikke gint til skole og lært det her. Jeg har lært det ur Guds perfekte bok. Jeg har bare sett det til. Ja, jeg hint jo sleva i Guds perfekte bok, nu i ara vois, og jeg fann suttjet her. Og jeg først inn og først. Så jeg høyre til rause tja kringvarspen, så høyre jeg til at som nekka nøyt, disse sørste årene sommer av oss nere journalisten som skriver akkurat på enda måten. Jeg råkner vi at det heter akkurat som det lærer av journalistskolen og sånn nekka. Det tar også på enda måten. Sett årene så snart oppsummet her. Jeg hører det av kurs. Jeg kan ikke nekka døme på det nå, men jeg ofte hører det. Ja. Og støttu ut penningen tja vekslaren, støttu ut kvært penningen, og kvært møyra sig penningen tja vekslaren, det er ikke sørst. Og kasta koll kvært bårene. Kasta koll, det skal være saman. Det skal ikke sluta sunter. Det har jo saman, lokist. Ikke å kasta bårene koll. Tog at kasta koll til sagnåret, selv om det er 3 år. At kasta koll, det kunne være kollkasta. Og kollkasta og bårene, ja. Det var helt merkelig, så det sier man ikke det. Men man skilder sunter. Og man skal ikke skilja det sunter, hver andre årene i midten her, og bleka og røra det, og bare årstanda histopist. Det kan du ikke minnast. Og det har vi også ringt, nekst ravnar i langt ned at lesa, og det kan godt være at jeg her fer nek langer enn hva nekar fer av førskon, så folk tårer slett ikke. Jeg gjør nekka nøyt. Jeg gjør nekka nøyt godt gammalt. Dette er en aggommel bok som jeg gjør på en gamlan måte, som bare simpelthen tann ratt. Det er en annan ratt og måte enn akkurat hessen. Ingen annar, ja. Jødaner tog ut låret og satte vi han. Hatt det at du. Ja, jeg kunne tidsi nek dømer, jeg kanskje finne onker annor, ja, jeg finner onker annor, og jeg får kanskje gjøre onker fløy innslu om det her, men nu sa jeg akkurat 2, så hatt det. Ja, og et annet, Johannes 2, vers 22. Ta ut hui han var risen fra hinnen deg, og myntus lærersvåne hans at han har sagt hetta vid tøys, og tar tro og skriftene, og årene som Jesus har sagt. Ikke? Ta ut hui han var risen fra hinnen deg. Vi sier ikke sånn heldur, vi sier, ta i han tøy var risen fra hinnen deg. Men, ikke? Det som øyre være sammen til han vær risen fra hinnen deg.
Og henne og tro i årene som i setningen til ta i tog. Ta i tog. Lät oss bara helt ha te fist, ta i tog, ta oi, te så ta i när det hände och tog te honker samman vid det som man akkurat har sagt. Lät oss bara ha te fist, ta i tog. Men så kommer det, ta i tog, han var risen för innan dig. Han var risen, han gör det kvärt, han var til tatui, var kvært, var risen kvært fra hinnom deg, og hadde lågest, purasta, at det kommer inn, og det badnaktot, og simpelt enn badnastøy. Ja, og til det som så klauk og råd hadde ikke forstanda, til det er simpelt enn forboi, tar klauk og hadde tog jeg heter vi hjärsta du har ju inte det utan du har blött hjärsta. Du ska känna god för att det är simpelt än. Det är Guds bok dit. Det är Guds bok. Det är inte kvart som helst. Det är inte kvart som helst. Nej. Och jag var inte den bara säga som jag ger detta. Och på att han rättas av maten och i vår huvud känner till. Og han ikke mann av visdom å gjøre. Jeg har ikke lært han av mannen. Jeg var bare til god taler til min svøvn og sier at jeg skulle tøye King James. Og Arne Dajan også kallet meg til det. Og ja, og jeg vet ikke. Han gav meg alt opp i hendene her, knappligene, og så før i gang, jeg tog ikke noe tror jeg. Ja. Det er for rundt og så i retter av Bibelen. Og ja, og det skal få inn på seg den, men nekva til jeg ser akkurat som jeg les i sånn i halvan tøy med tryggar til just kvart uførske King James. Jeg frøttest tog at jeg leser henne for at jeg leser speklian, jeg huksa om det som stod bare 5, 6, 6 suger og så det. Og jeg frøttest tog at egentlig så stekker vi hoksa om at her var ikke så nek, altså du vet, nu la jeg lese første prentinga, altså her var ikke nek, jeg så ikke galvitt, og jeg sa simpelt enn, akkurat som King James, akkurat, simpelt enn akkurat, og året er fylgjan så godt som perfekt. Det var akkurat år som jeg visste hatta for jeg skifte ut, hatta for jeg gjør men det er rettelig vel kom av ES og jeg folk ikke skile det jeg fyrer mer helt ærlig bare jeg var ganske stolt bare si akkurat som jeg kan ikke trykke at jeg har lyst selv enn jeg går igjen. Jeg kan ikke trykke at du. Jeg kan simpelthen ikke trykke at jeg har lyst igjen. Ja, og i alle forhånd, de vet ikke hva det snakker om, tyverr. De vet ikke hva det snakker om. Så det er simpelthen den bønnen som Jesus ber opp i krossen og som Stefan ber ta igjen på støyne til deis. Fyrtjev dem, de vet ikke hva det gjør. Jeg må bare si, herre, fyrtjev som folk, de vet ikke hva det snakker om. De vet ikke hva det snakker om. Nei, de vet ikke hva det snakker om hvis det tvattler. De vet ikke hva det og et annet døme om året er for Johannes 3:18. Han utrur og han verer ikke fordømter, men han utrur ikke fordømter langko. Jeg tror at han hever ikke tro av navn hins øynasta gittna sonar Guds. Ikke? Han utrur og han verer ikke fordømter, ja? For neste slag. Verer ikke fordømter. Men han utrur ikke fordømter langko. Fordømter langko, ja? Logikken i King James Bibelen tann, og det han rett logikken i Vojta vel. Fordømter, ikke langko fordømter, ja? Spyr alltid om spyr kvært man kvært man som fører fordømter og langko til så
Eika. Til eika. Man kan ikke ta som eika inn I middelen de tingene som sterkast hører sammen. Man kan ta eika tingene ut attanfyr, ja. Han og tror ikke, jeg har ikke sagt, og han og ikke tror, til heller ikke logisk. Han og tror ikke. Hessen her tror ikke. Jeg trykker ikke, til dømes. Ja. Han og tror ikke, og han og ikke tror, men han og tror ikke, fordømtur langt. Jeg tror at han hever ikke tro av navn hins øynasta gittna sånner gods. Hadde det til, hadde logikker nu jeg snær, og jeg vet at det rett. Hadde det logiska. Et sagnår at vera, og så spyr høylen kvært, vera kvært. Høylen spyr ikke langt, høylen spyr ikke nær. Nå, det kommer attan av det. Du skal til at rundt det. Skjønner du? Fordømtur langt. Det rett, så det godt. Det det bare. Det er ganske poinne til man bare poinne. At det bare det rett. At det er. Og et annet døme året Ræfeldsjå. Johannes 3:20. Han og hever brorena bruggammeren, men vinner bruggamsen som stender og høyrer han, fegnast størlige oppa grunn av rødt bruggamsins. Hesin fagnaver moin tessvegna oppfylltur. Ja. Hesin fagnaver moin tessvegna oppfylltur, og i øynene lengt setning. Amen. Hesin fagnavur moin, hesin kvært fagnavur kvørs moin, tessvegna et sort eikår, kvært oppfylltur. Svarst du? Oppfylltur. Hesin fagnavur moin, tessvegna oppfylltur. Vet du, du har ikke funnet på sagt så. Vet du sagt, hesen moin fagnavur tui oppfylltur. Tui oppfylltur. Låtland, hesen fagnavur moin tui oppfylltur. Vi hadde vi sikkert sagt. Men hatt her, det er øyneste rett og maten jeg sier på at akkurat som det stender her I første King James. Akkurat. Hesen fagnavur moin tessvegna. Oppfylltur. Oppfylltur skal være saman. Det skal ikke være suntur. Tog skal standa bønt framma fire sagnåre. Eller løysingarår I hesson føruna. Kvært. Sagnår at vera sagnår. Kvært oppfylltur. Et løysingarår. Oppfylltur. Så at prinsippet I King James Bibelen til at sagnår løysingarår kommer saman standa sujum sui anki år kommer I middelen nekkan tui så det simpelthen åra ræfyljan som høylt særstøkt og særsta omgærastan og ja Nå hadde simpelthen året etter enske King James. Jeg leser her enske King James. This my joy therefore is fulfilled. Hesen fagnaver moin tessvegna oppfylltur. Så sier onker til real at det platt. Du bør gjøre akkurat som I enske King James. Hva så? Hon tar endast som rett. Og ta inn og gjerne første King James, hvor skal gjerne akkurat som han som hever det rett? Hvor skal jeg for å klodre det opp? Halda meg videre bedre? Jeg var ikke bedre. Jeg var ikke bedre. Så det det. Jeg gjør bare akkurat største akkurat som det stender her, utan til at hvis det troblager av det, og det så ufattelig skjoldan. Det ufattelig skjoldan. Det bara hvis det okkur høylt spesielt sérstaklega engst som du varst
inte ge några meningar för skon. Men ja, hur kan han där Bibeln ha livat 400 år? Hon har livat 400 år, det kommer Bibler, så en 1800 fors hade varit jag vet inte, jag har ju 100, som måste jag 300 änskar Bibler. Och det livet inte mer än 30 år, det kommer som en rakett och så dodjar där. Här kommer en, hon är så tung och snedig och ondalig, men hon lever bara. Hon lever bara. Ja. Nej, det tror jag att hon är näka speciellt. Hon är näka mer än alla hinnar. Och här kommer aldrig nökor att slå henne ut. Från nu av till Jesus Kristus som rätt. Ja. Hon är en klättor, akkurat som hon är. Änska King James av 1611. Och vi New King James att göra henne kan Satan skojna sig vi. Jag säger bara akkurat som är i häftigarna. Råknar nästan inte som Guds år. Guds år är King James Bibeln. Färdigt. Simpelt än. Det var ju till rävliga fyrkanta och ja. Det var bara vera fyrkanta. Är det duntrande fyrkanta av lyst ner. Duntrande fyrkanta av. Jag batch inte en mikrometer. För jag var ju kvart snart om. Så det är det. Ja, du sørst har du leser i førske King James at jeg bruker sånn en progressiv år, da. Og han kom til hans herre siande. Ja. Og det er ikke purasta avkjent i førske. Hvis du leser sin rett til Christian Oswald videre, så sørst du at det er. Ja. Ok, vi bruker at ikke i dagligdags tale, men vi ser gamle dansko som vi har sagt det rettelig nek, og i enske sagt det faktisk til fullnar, da. Og jeg ser onkra grekst engst Nye Testamentet interlinjert, her som hvert år bare 2 år for år, og her sagt du at det er. Så at de åren som stand i griskon, de på handamåten progressiv, att det är siande och döjbande och färande och allt på tammatarna. Tror jag visst du inte brukar det här så måste du bruka en 3-4 år. Som du särst och det alltså Bibel färg ut allan heim. Och ger allt folk att lite lär från munnar vi tar till döjba dig. Här har du korsat alla sig åren in i mitten vi tar hit till jag ska vara där. Och så håller det att ta det färre ut och döjba folk så har det gjort att Jesus Kristus lärsvänner och till kostsvörslik det är det släcke. Det är det släcke. Inte utan föräldrarna är frälst. Hvis föräldrarna är personliga frälst så är det bötterna personliga frälst. Hvis föräldrarna är personliga höjtningar så är det bötterna i östene personliga höjtningar. Kan bara fortälla ögonen och kvarjon. Det här är öjra standa i Matteus 28 och färre tid ut om allan heim och lär i allar tjauer. Döjbande teg, ja. Lär i alla tjauer, döjbande teg. Till det som är standa och till det som ständer nu. Halleluja. Ja. Så hatt det här självt man inte vill brukt av förskon snatchumale så hatt det rätta det hatt det som ständer och här först det hållt nøyaktiga utan att målet fullt av tunn egna åren och tunn egna fortolkningen in i middelen och till förkastligt ta gåta inte ekosrycke. Jag vill ha simpelt en bibel som så när som år för år tog alltså. Så simpelt än och så ska jag bara vänjas till henne. Så tåsar hon på sån mata och blabbre och snatcher på min mata. Men Bibeln ska tåsa på en höjliga mata och röjna mata och nøyaktiga mata. Och en nøyaktiga mata, ja. Det som ständer det ska simpelt än vara alutligt. Och
Hvis jeg leser noe som torrført å skilja, så det mitt høyd som ikke er åpna enn nå vel, så det gale i munnen høyd, så skal jeg bare lese det omatur og omatur og omatur. Og så skal det nok se meg 8, og så skal det nok se meg 8 anna, og så skal det nok se meg 3. Akkurat som Guds ord gjør til en avtømande kjelta, og jeg halde til at hvis vi får sjonglere det, og fortolka det, og gjeva det akkurat den tøytningen som vi halda det hever, og utan å leta det standa som det stendur, og så misser det summa tøytningar, og det får bare den tøytningen som vi halda til alltid 80 at heva. Jeg synes ikke til i enske King James at her så øyla negv må fløyre ting, og her så øyla negv gibre, at jo mer jeg leser igjen, det blir bare vi å renne vatten ur henne. Det blir bare vi å komme strøy i streimer av friske vatten ur henne. Og jeg kan ikke si at jeg om det føreske bøyden er nøy. Det kan jeg ikke si. Det kan jeg ikke si. Jeg kan ikke lese ut dem langt. Leser jeg Bibelen av føresken, så leser jeg føreske King James, og vet jeg at hun tog så nøyaktig, så nær til enske King James, faktisk akkurat lykka, så godt som år for i år, her som det ber til å ha en år for i år, her det gjørst. Vi til at jeg har innført disse prinsippene, fiktivt talemål, og mån og middelen sagnåre endingar og gjørende 3 personer i øyntale, og progressivt mål, siende, færende, døybande. De 3 prinsippene her har vi først våget inn i første King James. Det gjør til at hun kan tøyast år for i år, og i aller fleste føreren, og som at denne må årene flytast på 18 og lydesynte, men det faktisk avnøyut. Det er faktisk avnøyut, og King James-bibelen så point framlig og badnaktig i sånne talemåten, men det måste bare venjast til at sutja til. Hvis du bare omgang til å lese øyne til åpnerne og leser øyne suger, så holder du det å være helt forferdelig. Hva er det for nekka? Sånn her gjør det øyne. Jeg fikk alltid høyt første måneden leser igjen, men så klarna jeg. Og så begynte solen å skoina til. Og hun skinner så igjen. Og for mer skoiner hun ånka ærestand. Ånka ærestand. Og jeg vil si at atletikken som nå får førske King James Nye Testamentet, ikke dømene etter øynene det i. Prøv å lese igjen i en måned, og så først skal jeg garantere deg til at jeg har langt hørt fra sommeren. La meg gjøre litt det som skulle si nå. Jeg skal garantere deg til at hun kommer å mette det mer enn noen andre. Ta du lyser igjen i middelen øyne 2 måneder, som det vet jeg mer, ta jeg leser enske King James. Halleluja. Ja. Nå, jeg finner ikke telteposter fra omkron som har prentet alt Nye Testamentet ut. Det en sorengur, unge med vår. Han har prentet alt Nye Testamentet ut, og Arne det blir prentet, han sier han leser ut, og han skriver til Moin at her er altså avsnitt og petter som omgang til søttene nekka, og i bare om føreske bøyblen, eller utom føreske bøyblen, vi hadde forveiene, men som nå, og i føreske King James, han skilder, nå fyrir første forskillen hva stenter der, ja. Og han sier også til at hun nekklarer, røyere enn hinner. Ja. Så her sier du til at det er nekka som du måst pressa din ui, det er nekka som du måst hava vilja til, det er nekka som du måst elska, og du måst hava et belett hjärsta til hva du måst hava. Ja. Du måst elska Guds år, så skal du nok få nekka på rurt. Ja. Nå er det som folk som bare gjør mer kjelig ansikt, hittar kjeljene på ham og vilja komme vi bebreitingen og sånn ekket vårt. Jeg må bare si jeg husker bare mot det er også lyst igjen det vet ikke hva det snakker om og det er ikke jeg for nær så får jeg ilt men jeg bare nødt til å skygge det fremmere bare nødt til å hitja vekk og slett ikke takke det på ham og bare fortsette ut som jeg gjør simpelt enn og bare simpelt be for dem gjør dem stått grødlet svær og så det her som skiljer til som skiljer til som kommer omgang til jeg skiljer det og hva skal som kommer slags å bruke først King James det var ikke vel og det det østene frøy til
så det bara torra problem. Synd du tar. Jeg råkner vi at de aller fleste som virkelig frelst. Hva det være frelst til jo til å være gitt av glede i bådskapen noen. Det skammes ikke vi glede i bådskap Krists, til han Guds kraft til frelso, fyre kvønt han som tror. Ja. Du frelstur, så det tog til over hørst glede i bådskap Krists. Og du tror stånden, og du oi Kristus, du kjenner han, du tykker med ut i honom som din personlige frelsere. Ja. Jeg vil si, ja, det er som 8-2 vers som nesten alt, jeg vil si alt, som gitt av glede i bådskapen hon, kjenne, og aller helst det her var hørst øysene til Rom 20. Og vi får lese det ur engelsk King James først. That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Again, ta jeg tog det Nya Testamentet, jeg kom til hatta verset, jeg fikk gullig ilt. Det gullig gau vi hese versen som det ljaua ut alsa Bibel. Hese 2 versene blev boa i nesten kvart et øyneste kvöld, ta jeg ble frelstur og en missionsvik og i missionsvik glivre 1946. 26. januar 1946 klokken kvart i 9 til sjøman som Ronavik, ta ble frelstur. Og jeg hørte hatt verset her, eller hese bare versen her, fer etter, av tog missionsviken, og jeg har hørt det alltid så gjerne. Og her stendur Tja Jakob Dahl, la meg lukka lese det. Tog om du gjottar vi munnetøynen at Jesus Herre. Atter det samme som vi har hørt i Johanne om her fra 4 Korinth 12 tror jeg. Her sender bare Herre. At Jesus Herre. At han det stender ikke gong bonden hatte. Altså Herre, det bare akkurat som det samme som man sier at han en Herre. Han en Herre. Eller hva Jesus? Han Herre, ja. Men King James says that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus. At det er helt annet. At det ikke til at du gjør at Jesus Herre, heller ikke til at du gjør at Jesus Herren, men at du gjør vi munnetøynen Herren Jesus. At du gjør han. At det han som du gjør vi til munne Herren Jesus. Det det som stender her. Halleluja. Så hatt det nu og en helt øren støye og en månad i hakkere støye enn hva vi har kjent enn hva vi har sett og lyse her til det føreske Bibelen til. Og nu får jeg lese det ur føreske King James Rom 20. Og jeg har tøtt bare alle årene selv om det ljøves ned og den rette tøttningen kommer fram fullstendigane at om du skal gjøtta vi munnetøynen at han Herre Jesus og skal tryggva og hjertatøynen at God hever røst han fra henne deg så skal du være frelstur. Tog vi hjertan tror med over til rettvises, men vi munnen være hjertan gjørt til frelso. Halleluja. Halleluja. Og hatt alljauar alt sammen totalt ørvis enn hva det har kjent, men hatt så rett som det kan være at du gjøttar vi munnetøynen tan Herre Jesus. Tan Herre Jesus, the Lord Jesus. Det kommer til å være at du gjøttar vi munnetøynen Herren Jesus. Det har jeg først skriva, men jeg vil det sundegrøyne til å gjøre det lett hatta på ikke komme klart fram tan Herre Jesus. Ikke tan Herre Jesus, altså lukka som at det øyn og munn til ærer, men tan Herre Jesus.
lukka som at det er i bunnen hatt, ja. Sjølvante. At du skal om du skal gjotta vid munnen tøynun han Herre Jesus og skal trygge i hjertet tøynna god til røst han fra henne deg så skal du være frelstur. Halleluja. Så hatt et anna to her er nekting her er holdt øyla nekv så at det er ikke til at bare jotta Jesus er Herre. Jesus er Herre. Ta jotta djævlene ny i helvete og ta fortapt og to. Til lydja miklene at du jottar at Jesus er Herre. Nei, du skal jotta vid monotøynon at han Herre Jesus. Til han du skal jotta. Herren Jesus, han skal du jotta. Ja, han skal du jotta. Og jotta du han, Herren Jesus. Altså, du hører at det er bunnen hatt, at det er Herren Jesus, lukka som i 4 Korint 12, tror. Anki kan si at Jesus er Herren, utan av Heilig Andan. No man can say that Jesus is the Lord, but by the Holy Ghost. Hatt det samme. Og det er nemlig at ta du er frelst, du tar ikke med Heilig Anden inn, og han jottar ut her, og du jottar to vid tunne munne, at Jesus er Herren. Du jottar tan Herre Jesus. Halleluja. Ja, altså det vil si Herren Jesus. Halleluja. Hatt av det. Amen. Tid. Kristus døye fyrir meg. Det er det sterkaste jeg kan sige. Og det er alt mot allit. Mot allit er ikke kyrkjan. Mot allit er ikke sakramente, så kalla. Mot allit er ikke handling. Ikke min daupor. Heldur ikke til at jeg er døpt over i ordentlig døpe, ikke en gang. Mot alle, det er ikke til at jeg taler i tungen, eller næka som jeg har lot og gitt her oppleve, eller næka som helst. Mot alle, det er Kristus døye for meg. Ok? Og det er ekvelja point fram litt, og det skal ljøa akkurat som det er. Så størst og point fram som det kan sies. Romerbrev 5:6. Du tar i vidt vår enn utan styrke. Til å sette tog. Kristus døye for hinner av godelig. Ja. Ikke til å sette tog døye Kristus for hinner av godelig. Nei. Til å sette tog. Kristus døye for hinner av godelig. Ja. Til å sette tog. Kristus døye for hinner av godelig. Så kan du si 1000 for at det ljøas nedåt. At det ljøas ikke nedåt for munnen så alt. At det ljøas at det er musikker for munnen anta. Musikker, ja, bedre enn Beethoven til. Bedre enn Bach. Johann Sebastian Bach. Romerbrev 5:6. For when we were yet without strength, in due time Christ died for the ungodly. Til å sette tog, borde sette komma I middelen her bara for å kunne gjøre det her, det virker snett av førskon. Man kan året det sånn hvis man sier til å sette tog, Kristus døye for hinner av godlig. Du så du bråte det her, point. Tog at det setningsbygningen ikke rett og sånn. Vi har I året rettjefylsen av føreskon, men til første prenting så har vi teknisettingen bare akkurat som hun I enske King James, og året rettjefylsen størst seg òsne den samme, og det engri ikke 8 sekund. Tog hun året rettjefylsen så rødt og logisk. Ja.
Her og vers 8 øysten, her skal vi øysten lese. Men god vimmeler kærløyga søgnen motvis okkon, og i ett, komma. Medan vid våru enn syndarar, komma. Kristus døye fyrir okkon. Ja. Halleluja. Hatt alt mot allit. Hatt alt mot allit. Hvis du akkar med fyrir næka som helst, så sier jeg 1000 ferir upp i egen der Kristus døye fyrir meg, og ta mer nok, slettar vekk. Om du erst mæver til djevel, til mer lukka mykje. Du slipper ikke at akkara meg. Du slipper ikke at akkara meg. Tu Kristus døye fyrir meg. Tu. Ja, og jeg vet at det retta svær. Det øynasta svær som Gud byr om. Det alt mot hjertans og allit. Som vi sier, musikker fyrir min sal. Betre enn Bach. Mykje betre enn Bach, du. We answer King James, but God commendeth his love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Ja. At det den sterskaste maten du kan säga det här på. At det jottande, at det troarstyrkjande, og du har hver setningur ujasten her, i öllum tusen vi har sagt, jottande. Og sterskur, kvassur, årene poikat han sama vegin, det strøy ikke mot hverandre åren. Og det problem vi føreskon, hvis vi setter tingene opp så som vi snakkar, så strøya tingene mot hverandre åren, det gjør det. Ikke? Nu leser jeg det alt. Roman brev 5. Hva var det leser Johanne? 5, 6, ja. Tog at medan vid enn var og voik, ok, det er så alt leie. Døye Kristus til å sette tog for godleis. Så spyr man at her, døye Kristus for meg? Og hva skal hente av Bibelen sier? Døye Kristus for meg? Døye han for meg? Jeg vet slett ikke. Altså du måste höra en rikv för jag får men det som är man vi till tansättningen du spyrst vi han ska få att rätta svärde akkurat direkta ur Bibeln akkurat tansättningen. Hvis jeg spyr Jesus på Bibelen da i Kristus til å sette tog for godleis eller for meg så kommer det ut at da i Kristus til å sette tog for godleis. Hon vet ikke denne Bibelen. Hon vet ikke. Jeg sier hon vet ikke. Men King James Bibelen vet. Ja, her og vers 8 og i dal. Men god søgner kærløyga søgn til okkar av tog at Kristus døye for okkar med vid enn vår syndarar. Ok, hatt hvordan jottande, men hatt en cocktail. At Kristus døye for okkar med vid enn vår syndarar. Hatt så at det ikke lukka stærst som det stender her i King James. Det det bare ikke. Høyre her, altså Kristus døye for okkon, hvordan sterskar, det kan ikke være sterskar enn det. Du har sagt alt hitt leisa enda når du teker tar fyrst, og så sier du og i øynun bestemt og definitivt setninge Kristus døye for okkon. Ja. Og til det øyneste, til det som mitt hjerte skal være fullt av allite og trygg, og at til mine frelso, hva mine frelso vi viker, ja, så hon öll avgrøyd av Golgata. Öll som hon jeg sier öll som hon hon öll avgrøyd her, ja. Og her fer jeg ut at mottaka rattvise, fyrtjeving og sottargjer, ja, rattvusgjering, vasking og alt til mina frelso, alt som til alt gjørst her. Kristus døye for meg, det sterskaste jeg kan sia. Du tar vid vår enn utan styrke, til å sette tøy. Kristus døye for hinnar av godelig. Til å sette tøy, komma. Kristus døye for hinnar av godelig.
Ja, du en av godligur, så da i Kristus fyrir til, ha? Hvor tekte du ikke bare møte tog? Hva skal det gjøre? Hvis du virkelig kommer her til, at du virkelig teker imot tog, at du virkelig har sært Kristus, han som har fortgjørda versk fyrir tunnen innare eia, virkelig har sært han, og hever et levande møte vi hinn oppristen av Jesus Kristus. Ja, og du først til å åpenbæra klart fyrir tunnen innare eia, at han er deg for tunne synder. Så blir du endurfødder, og vaskavur, og nudjur, ja. Halleluja. Og så hever du ikke brug for nøkron øron. Nei. Og det vil gjøre det til en nytt menneske. Og det vil gjøre det i stand til. Ja, du får et innskje, man får et innskje om å leve samsværende til som man blir gjort til. Samsværende til man blir gjort til av nøye. Kristus gjør en røynan. Kristus gjør en høylegan, Kristus gjør en rattvisan, og så videre. Og han kallar det til. Og det i utgangspunkten bæra av nøye. Men så frem som du lever sammen ved honom dagligane, og hever høyle andan vittar og byggvand ut i hjärsta, så kanst du ikke anna enn liva samsværande som han av sine nøye hever gjørst det til, og det som han kallar det fire. Og det det dagliga løyve, det løyve i andan. Ja. Gongur du ikke i andan, gongur du i holden, så dorst du. Jeg vil si, du kan kalla det baptist og si at du har en evig frelst og du deg og lukka vel. Ja. Hvis du ikke lever i andan, så dorst du. Han som såar til, ja, la meg lukka slå et her opp. Vet du ikke for å sitere akkurat Måla Pukk, Romerbrevet 8. Ja, vi leser fra vers 8. Det tessvegnande og ikke fordøming til heim som i Kristi Jesus. Hver gang ikke etter kjøten, men etter andan. Sørst du? Det ikke fordøming til heim som i Kristi Jesus. Ja, og i utgangspunkten, ja. Men hvis du skal være verande ut hos, så måst du genge etter andan, ikke etter kjøten. Du ganger etter andan, når ganger etter kjøten, så dorst du. Det kommer til å suttje nå. Til lov løfsins and og Kristi Jesus har gjort meg fruan fra lov syndaren og deians. Ja. Så måste vara verande uttøy. Så kvart loven kunde ikke gjøre, og at hun var vøyg, jøgnen kjøte, god, sendande sin egna son og lykløykanen av sindjun kjøte, og fire sind, daumfelde sind ui kjøten. At rattvise loveren måtte være oppfyllt ui okkun, og hver gang ikke etter kjøten, men etter andan. Tar som etter kjøten hoa omlotenar av kjøten, men tar som etter andan omlotenar av andan. Jeg vera kjøtlige hoa over deie, men jeg vera andalige hoa over loiv og frier. Sørst du? Du kjøtlige hoa over, også som kristen, så endar du i deia. Det endar du i deia. Ja. Du vera ikke verande levande hvis du gonger etter kjøtten, så du efter under fordøming. Du måst genge i andan. Og det den daglige jottanen, at halda dagligt rønt bor vi god. Ja. Vars du de har gjort synder, så måst du jotta der. Ja. Og hva for du ber Jesus vaskade, hvis du døyre bare blod, det gjør jeg alltid. Kvant han øynast av morgon. Ja. Ja. Jeg tror at hin kjøtlige hoer fortjentskaper i møte gode, tror han ikke undergiven Guds lov, hvorst øyheldur kan være. Han kan ikke være undergiven Guds lov. Holde gagnar, kjøte gagnar ikke, ta det Guds rujt, først ikke. Så at tar som ui kjøten, kunne ikke toknast gode, du kan ikke toknast gode, du måst være ui andan. Og i hele andan. Og genge ui til endefødde andan ui tæra. Men tid ikke i kjøtten, men ui andan. Om så være at ande Guds bygg vi ui tikkun. Nå,
Om nekar mever har vi ikke anda Krists, han ikke øyne av hans herre. Har du ikke anda Krists og der, så du ikke øyne av hans herre. Amen. Amen, men la meg lukka legge til at har du ikke anda Krists og der, så for søren takk og søkan, kan boja du etter, boja du etter, søkan, han skal nok møte der, kan boja du etter, Hva skal du ned til helvetes til? Come on. Søk Jesus med en tøyer. Det å gjøre det der. Det blir ikke utsatt til tøy du er stoff hjert. Du kan stodge morgen. Du kan stodge natt, gane. Come on. Takk sammen. Søk Jesus. Rom tjej seitjan. Nu det til at ta øy møyra som gjør det til, men synd som bor i mer. Halleluja. Nu det til at ta øy møyra som gjør det til, men synd som bor i mer. Det som vi vil lette denne og ned til særlig at det sørste. Vet det ligger lika som av tunken når man har hørt sånn deg, men synd som bor i mer. Det er ganske rymar, men det er ikke logisk. Men synd som kvært, som bor. Bor hver, ui. Ui kvarjon, ui mer. Men synd som kvært, som bor. Som bor hver, ui. Bor ui kvarjon, mer. Men synd som bor. Bor hver, ui. Ui kvarjon, ui mer. Hatt er det mest logiska. Så sånn øy du har sett en setning opp, og så løsner setningene setter opp i King James. Alltid. Nastan alltid. Ja. At det øyneste retta. Men synd som bor i mer. Synd som bor i mer. Men damer og østene så vel det første. Nu det til at ta ei meira som gjør det til. Altså, du kanst ikke lese at det er vi en sånn eutiknarlig dovnar tunko. Du måst spoila dina tunko ut, og du måst anda djupt, og du måst lesa som en prestur. Altså, ikke som en dovno prest, noen du har styrt som en jeg vet ikke hva man skal si, men som en tignar mevor, altså som en oratorer, det måste du. Nu det til at øy møyre som gjør det til, men synd som bor i mer. Ja. Og så er Bibelen ordentlig av lisen. Det er nemlig det som hun skal. Det er nemlig det som hun skal. Ja. Ok. Ocht rævelja viktigt vers som vi har bare haft holdt av førskon, baundan førskon på Bibelen. Det har bare haft helten av det. Det er Romerbrev i 8:8. Romerbrev i 8:8. Sjalt det verset som jeg fikk fra prestet og jeg kom med reist til, som stender ut i Nya Testamentet som jeg fikk. Jeg fikk bare helten av det. Hoksa der til, jeg har bare hørt helten av det. Hvis du bare først helten av Guds ord, så du slett ikke finnes sannløygan. Slett i røver ikke. Kan se där. Det är Romerbrev 8:8 i Dalsa Bibel kan citera det utan att. Så är det han inte fördömning att ha som är Kristi Jesus. Det är som ständer här. Romerbrev 8:8 ja. Så är det han inte fördömning för det som är Kristi Jesus ja. Och Victor så är nu inte fördömning för det som är Kristi Jesus i er. Här är bara helten. Du nu har jag the King James, enska King James. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus. Så ständer det bara komma här. Så kommer resten av versen. Who walk not after the flesh but after the spirit vi stauron. The spirit vi stauron. Ja. Det är inte nog att bara se till att det är inte fördömning att ha som är Kristi Jesus. Det här är skott på i som gänga inte efter köttet någon, men efter andan. Det vill säga som tryggvande är du i Kristi Jesus så måste du gänga efter andan. Ta inte fördömning för det to. Ta inte fördömning till det. Men gånger du efter köttet någon så är du under fördömning. Ja.
Du skal bæge være i Kristus, og du skal genge etter andan, til det som du måst. Til det som du måst. Halleluja. Ja. Til det at du, nå leser vi tja Luther. Luther hever alt verset sjálvande. Han tøyter rett og linjene av Bibelen. Til antiokiske linjene. Romerbrevet 8:8 tja Luther. So ist nun nichts Verdammliches an denen, die in Christus Jesu sind, die nicht nach dem Fleisch wandeln, sondern nach dem Geist. Her hørte du, sondern nach dem Geist. Die nicht nach dem Fleisch wandeln, sondern nach dem Geist, ja. Nu det han danska fra 1632. Så da nu ingen fordømmelse for dem som i Kristo Jesu, der ikke vandrer efter kjøttet, men efter ånden. Halleluja. Her stender alt verset. Halleluja. Nu har vi då i Føreske King James, første utgaven av Føreske King James, til jeg var såløys, Romerbrevet 8:8. Det tessvegna nu ånden fordøming til tøym som i Kristi Jesus. Hver ganga ikke etter kjøtten, men etter andan. Punktum. Guds år kom til førja loksens i 2011. Fyrir fyrst og fyrs. Amen. Romerbrevet 11:6. Her vil bare finne heltene av oss nå. Skal lese det første dal. Romerbrevet 11:6. Men til av nøye ta det ikke langer av gjerningen, annars vil nøyen ikke langer nøye. Og tja Viktor, men til av nøye så det ikke langer av verskun, annars vil nøyen ikke langer nøye, akkurat lykke. Ja. Og King James og tja Viktor og tja Luther og det gamle danske, her verset heltene langere. Vi har det første King James. And if by grace, then is it no more of works. Otherwise, grace is no more grace. Punktum. Her enda det første versene. But if, men King James heldur affram, but if it be of works, then is it no more grace. Otherwise, works is no more work. Så King James teker det fra hinna så inn i øysene. Og han tar ikke åndsmatter i tog til. Det samme stender i Luther. Skal røyne lese det tuskun. Ist's aber aus Gnaden, so ist's nicht aus Verdienst der Werke, sonst würde Gnade nicht Gnade sein. Punktum. Ist's aber aus Verdienst der Werke, so ist die Gnade nichts, sonst wäre Verdienst nicht Verdienst. Så her stender alt det samme. Og så det danske. Men det av nåde, da det ikke mer av gjerninger, ellers blir nåden ikke mer nåde. Men det av gjerninger, da det ikke mer nåde, ellers gjerningen ikke mer gjerning. Svarst du? Ja. Verset helsten av langre. Det så ikke nå ta i tog i Gamla Testamentet. Så øyland ekvastan at verset i King James en 12-14 regler, og i de første Bibelen og baven det kanskje en tjej nudger regler. Og manglar nastan helten av versen. Det lutst omkund. Det finner vi slett ikke ui. Iverhøver ikke. Det det øynaste gjer i en liv med salla liv her, så det at det gjeva føringen en fotla Bibel, så kunne det gjøre vi en akkurat hva tar vilja til bare tar problem. Ja. Men jeg vet at det folk i føringen som elskar Bibelen, som gjør det vilja hava en ordentlig Bibel, og det skulle løsne få henne. Henne kunne gjøre akkurat hva det vilja. Ja, for mine skyld, det åpenbart å frukt landet enn hos Sverige, ja. Romerbrevet 11:6. Men nu leser først King James. Men av nøye til oi møyre av verskun, annars nøye oi møyre nøye. Men ta veri av verskun, til oi møyre nøye, annars versk oi møyre versk. Alt kommer vi, og Jesu navn. Amen. Tvoi til rett at en heilige Biblia høyt og alldøyles hever sitt egna mål.
Tar som halte at Bibelen skal forska så tatt opp at snatchemalen som bærast iver høver møveligt for at enda tøyer godløsingren bedre skal tøyme at lese henne. Vil ikke ta en øyneste pinn kvetter til oss om. Hevast Bibelen skal være av malen og av oss av falskjønnen, så øyrena køyra fullkomlig sin egen breit. Hon skal være etskilt fra ödlun øron, bruke år som lukka som dott nere i middelen, og vi vilja leta vera ved at nøyde år og vendingar som av onkon hatt misnøyt i malen, eller kunne loja hoksanar auhepna veier. Det skal være tign i hverje reglo i Guds åre. Årene så god røynår, Salmur 12:6. Hetta avdugar spottaran og etskilur hin eimjuga holdt til herrans. Men God hever utvalgt hinnar favetskot og loder heimsins at forfjanska hinnar viso, og God hever utvalgt hinnar voikoloder heimsins at forfjanska tar loder hverjar mottor eru. Og lav og loder heimsins, og loder hverjar vannvirder eru, hever God utvalgt. Ja, og loder hverjar eru oi at gjerra til ønskjes loder som eru, at ønskje hold skulle rosa seg i nærvere hansara. 4 Korint 8:20-22. Det øyneste rette at Guds år så særstakt og så marg hatt gav og øyns hotslige samansett at ønsken Guds forleten darwinistiskur OBS-spottare skal kunne så mye som prøve på å komme pilkande av bautjene utan at han av sånn andalige skal kunne sutja til vi nesten blundande eion og bleka lost i skrell gengande og hette ikke en gang og kant sagt. Så han hvor hesar det tøyande være framvist helande og så han gjer. Ankur sier at dette ikke førest. Ankur sier og uslengst. Ankur sier og enskur setningsbygnaur. Ja, som jeg sier, holdt sutt eie. Han kjenner det lengan ved. Og jo, du skiller det ut merska. Men det gjør det smadnan godt til du bruk for du stolte. King James Bibelen har skapt enska male. Ikke øvut, sama kvart hver sigur. Oi ver det färjamålsdolden som kommer si til døm i Guds åre, men så tvør øvut. Tjei grunder fyrir kvite rett vi fiktivun målshotte og moni i middelen sagnåra endingar og i øren og trien person i øyntal. Nummer 8. Åri hongur faktisk betre vi ut under hjärsta, sinne og minne, og her at rett vi enda minne skinne. Det vi nemmere et læra til åttanett. Ondalt det, men ongen er nekrande lars og nekra bibli åttanett utan King James av 611. Nummer 2. For at varvøyda allar no anser i Guds åre, er berre viring for i Guds åre. Moneren i middelen sagnår endingar og i øren og tredje personer finnes det østene av griskon. Nummer 3. Hetta djever elskaren av Guds åre møyra at elska, og spottaren av Guds åre møyra spotta, og setter grått og skjønnligt marsk i middelen der. Ikke grått øk. Læt så bare teg som i behøver ikke elska eller vira Guds år, færa hårande etter sånne nemmo easy and sleazy enda tøyer perversjonen som kallar seg Guds år og ikke det. Nummer 4. Guds år være bort i heimsins lærd og høttun som annars høttu ditta seg at røynta pilka ved Guds år. Nu fer det forboi tar å klauko i gasareien høttun tar vilja halda seg lengt vekk fra tøy og spotta i godleisar og fagkunno som tar i fotler av korstene. Tar vi søtja god vi eimjukon, sonnun hjärsta og vira hansara år tar verilig vilja finna god og i år i hansara. Oppi i hean og under omkring støyne vil god så ikke funnen. Nummer 5. Høyraren og lesaren kjenner Guds år klart attor som nekka høylt etskilt fra ödlun øren som han leser. Og jo, han skiler det om han hever høylig andan at læra seg Guds bøk. Nummer 6. Hesar moner valgte King James tøyarner at varvøyt og King James av 1611. Hesar moner øya tøy at vera førder vøyar inn i føresku King James. Kvoi?
Tog det god som talar i sunnen året, ikke mevor, og vi døy at lusta vi viring, og kunne vel skilja det om vi vilja, og djevast at spotta og opplåsnare fakon. Nummer 6. Som bibellesare vill du at byrja vi, berjast vi, og kanskje heta teg for moderne sms-ande menneskene og underlige tingene i førske King James. Men ta i mål hennar kommet inn ut en anda, ta vill du rent faktisk elska det. Vite etter. Engsttalande kontemporerer tida vi svingande enda til kristen i gasari og spotta oss til Guds bøk og enskon og vilja gjera det inntil Kristus kommer i skoi. Så hvordan skulle det nærkande være i ørvise vi hinne føresko iver hinnom føresko? Vi hinnom føresko iver hinne føresko. Så det er det. Ja. Undalt det, men ta i folk kunne lære seg heilmål vi kanskje 500.000, eller nei, 30.000 år, at de som ikke kunne lære seg 500 arkaisk år. King James Bibelen hever bare 500 år som arkaisk til seg fått. Samstundet som man kjenner utan at navnen i alle de myrkaste filmene som Hollywood utgiver, og hever sett her vi frakt og frøye, og då vill jag säga att alla här fulslig och avgodande som här bygger öjta får skruva och kvart ända till skojkla i lövlösingre ner, det må man säga. Får törnaur, lätor, likvande och hycklariskur. Stephen L. Anderson hever så inte hukt i helvetskassan i 8 år. Han har tydligen brukt tøyna till något helt annat. Og hvis man en person som endurgever utan at og en æra bibli og en King James biblina. Hvor du finner ångan? Til høyle antiden 20 dømen. For det første. For det nasta til ången elskar der verilige. De valgte det jo etter sin egna standarde, som nemløyge, ikke etter Guds standarde, som nevløyge. Salmor 22:3-5. The voice of the Lord is upon the waters. The God of glory thundereth. The Lord is upon many waters. The voice of the Lord is powerful. The voice of the Lord is full of majesty. The voice of the Lord breaketh the cedars. Yea, the Lord breaketh the cedars of Lebanon. Hver Biblia powerful og full of majesty? King James Bibelen øynans. All sagn og i øren person i øyntal hava finnst te, eller te og i endan i føresko King James. Mal en samskiftesmiddel, og utan at tingen klart sundurgrøyna vilja ting fyrirkoma øyns, som annars øya vera sundurskild og grøynarmoner at vera gjørdur atøymon. Praktiske tøytningen av hesen til dømes mengastan i brøven Paulus her. Her han vidger djupar spurningar, ja omtalar 2 og opp til 3 ting og senn. Her årene mengan hava kvørsut kyn, og han stundun øyne 4 vers 17 truver ui atur okkur som han sier avur. Ta godt a kunna bruka kvørjer, kaltkin, kvørjar, kventkin, edla kvørst, kvørstkin, og i stedet for jeg sier som, alla tøyna. Som leter lesaren og i pura og i iva om man tåsar året til dømes som te, eller Jesus som han. Om ein ta ikkje øysni annars hever grøynarmon og endingun og bendingarkjerven, så må ein annarkværs grøya fra vi eika åren, eller leta alt iver til gitingar til lesaren, hva ein tåsar Og i høyla av Bibelen kan kvørst av hesen gautekast. Ta i enska King James Bibelen var skriva i 1611, så tar vi Guds nøye neoløygan av at innføra ting inn i malet, som annars var ikkje nukt ut hele malen. Til dømes kan nevnast thou, som ikke to, ye, som ikke tid, og you, som ikke tikkun, som ikkje var vanliga nukt ut hele malen annars.
og sast ikkje ui foråren under King James-bibelene, og vær oi heldur særlig nek nytt ut samtøyarskriving. King James-bibliotojarene greva hvor djupt ui ensku målslige moldena, og innførdu hetta fyrir a kunna fullt omboa grekska teksten som hever hesa sundergrøyning. Og i Matteus 3:23 stendur King James-bibelene. O Jerusalem, Jerusalem, thou that killest the prophets, and stonest them which are sent unto thee. Føreskar bibler hava sagt, O Jerusalem, Jerusalem, tu som drepur profetanar, og støynar tøy som sender til tøyn. Hver moneren? Jo, moneren tann, at enskje lesaren, som ser killest og stonest, skilur, at høyast Jesus tåsar Jerusalem, så nøyder han ikke trea person, som ta hei veri killeth og stoneth, som det skulle haft vært bøyeren som hei gjort hese tingene vi profetanar, men at han faktisk tåsar Jerusalem og i øren personene, altså folket som her boe, som var det som drog på profetanar. Tu som drepur, lyser hetta ikkje nå vel, tu føreske lesaren gjevur enn bøynonskildena, ikkje falskjene personlige, høyast her stendur tu. At han nøyder annan person, verer altså ikkje nå skjønnligt, ta i andre moner av endingen av sagnåren og i øren og trea personer. Og i føreske King James tøytningren fullkomlig rett endurgiven, øyna for atlar, tog her stendur. O Jerusalem, Jerusalem, tu som drepust profetanar og støynarst tøyr som sender til tøyn. Flens og spotta det på tøynarokning. Tei i endan av sagnorn leter angan iva ver at Jesus tåsar falskje i Jerusalem, høyast han nøyder navni av bøynon Jerusalem. Og henda regla verur fyllt allan vegin i jøknon høyla av bøybluna. Halleluja! Til leter seg gjerri a få en røyna føreska King James bøyblio og i sunni fotlast og fytling. Og kom så ikkje si at du ikke skiler det. Trygg så ikkje at du var bøytur, sjalt kanska djevelen hever etnast a bidlat her inn og en sluka anskremelige likn. Det all nøyot at det en moner av endingen og i öllum föllunum. Trobelagen i føreskun så at så mong sagnor hava loika ending og i øren og trea personer. Til dømes, tu kjemur, han kjemur, tu støynar, han støynar. Og i gamlun enskun øyder hetta, thou comest, he cometh. Thou stonest, he stoneth. Hetta høylt jøgnum først og i öllum sagnorum, bægi og nutui og tatui, og tui angan tui nekar ivi ui kvønn eller kvæt tala vir Fyrste personer øyntal så alltui ein annar hottur, tan øynklaste. I come, I stone. Gail Riplinger grøy fra i bauksynne in awe of thy word, at det monur av öllun endingunun og griskun. Og i føreske King James veru monuren høylt jøgnum førdur, som annars sast i sagnoron så som tu kanst, han kan, tu ferst, han fer. Så hette vi til i føreskun fyr. Hetta veri så først iver av öll sagnor, så etta øytur, tu kjemurst, han kjemur, tu støynarst, han støynar. Hetta man skal lukka venja seg til at her, men man lærer det av fætlige kjøtt, etter åttje passe. Te i endanon og tøyme sagnorn som langt heva te i endanon, kommet fra tenon og tu, som òsne definerar annan person. Og i gamle malen hever hetta veri meira utførligt enn det i det. Til dømes hast hetta klart i tyskun og franskun og enn det. Tja ei mjuka bibliolesaren gjer hetta kvarskje til eller fra. Ja, det betri nekka Tui ta skiler Guds år høylt fra svassunon.
Verre vi nu stolta og vi spottar han. Taimon teka av dokken ikkje av. Utan at vi ber for taimon som taler ilt om okkon og forfyllt okkon og så framveis. Så ta øyter altså to hevurst. Hetta ikkje bært en luftkastella, to i grannamal i okkara fyrir norran øyter hetta til dømes hevur du, altså hevurst tu, samansett, som så hei veri hevurst tu ta forsuntur. Ja, men kvean tegi annars komi fra og til dømes først tu, utan fra tenon og tunon, som stender framan fyrir det? Ja. Det da. Tegi og først komi fra det første bøkstaven og tu, til tetaljosen kjem på et nå. Tu det da først tu. Folk sier, vi havna folk sier for tu og sånn, for tu. Nei, det først tu. Så at jeg sier vi miklum dirve, at jeg gjer vi öllun sagnåren og i øren person i øyntal og te og i endan. Ta få öll og te og i endan. Øysen te som enda vi o Så vera loksins andre hål i føreska bendingarkjerven, og ta kan loksins bruka til te at det alltid skulle brukas til, nemlig at visa fullkomlega grøtt hva man tåsar og hva ikkje. Og heilaga Bibelen skal ikkje være åpen for gitingun og bronglanon og en slugun sjálvun sær til øyeleggingar. Så i 17. Peters brev 3:16. Her Peter sier til at det nek som brongla brøvene til Paulus og det som gjerra til, gjerra det til sinne egnu øyelegging til seg glætan. Så tog det så viktig at Guds år helt 100% grøtt. Så at det ikke bare kan bronglas, men at det for det første skilui, altså det som stendur, så kunne folk gjøre vet hva det vilja, det var så på torrarokning. Men det som stendur skriva skal være i orda, til så pura sikkert. Og et halvt, la meg lukka si, et fall, jeg fortsetter bare. Og et halvt bendingar kjærvi duer ikke til nekka som helst. Det må være djøgnum først halvt, og det trygg vi til hever veri i gamlum føreskon. Vi gjerra mon av bøkstavliga öllun sagnornon og i øren og tria personer kan førest øysni på klassiske malene. God hava lov, øysni fyrir tale og skrivefralse, så langt ikke det værer. Altså, kapitlet er sin sjurers her inn. Altså, hva heldur han seg vera for å brøyta føreska male så løys? Hetta kjemur vatla at brøyta føreska male, og det nu skuldet til, så hei hetta ikkje vært til hins verra, men til hins betra. Mal biblionar skal så være og leie, og hon öllum omsorgan, gleie og ost. Ja, Biblian halka og hava lagt saman ostum. Punktum. Undalit, sig hva du vilt, har mer ikke med. His mouth is most sweet, yea, he is altogether lovely. This is my beloved, and this is my friend, O daughters of Jerusalem. Song of Solomon 5:16. Ta ma velur år, så det som regel året som bøynt åren. Skal det være taimon eller hinon, det kan være bæg. Jeremia 8:4-24. Ta ville føre atur fengaskapen av Moab, ui taimon 17 og døvun, sier Herren. Så lengt Moabs dømur. Så lengt dømur Moabs. Tau ville føre atur fengaskapen av Moab, og i taimon 17 og døvun, taimon 17. Sørst du her veri og størst iljau i byrjan, tau ville føre atur fengaskapen av Moab, så det skal det være oi hinnon 17 og døvun, sier Herren, oi hinnon 17 og døvun, så bare 8 eilja i versen. Det ikke godt.
allt skal ha som tvilling. At det sterska Elia og det er som tvilling og sier. Til vil føra, sier Herren. Og i taimon, seiten og døvenen. Så lengt dømor Moabs. Jeremia 48:36. Therefore mine heart shall sound for Moab like pipes. Mot hjärsta tui skal jaua om Moab loika som pipur. Det er til vi tessvegna og tui, ja. Therefore man vel kanska oftast tessvegna til bøgnløst tilsværande, men tui det samme som tessvegna. Og jeg sier ikke tui skal mot hjärsta ljaua. Nei. Mot hjärsta tui skal ljaua om Moab. Skal kvært, skal ljaua. Skal ljaua om Moab. Luika som pipur. Mot hjärsta tui. Mot hjärsta, detta första. Tui, det en sån konjunktion. En konjunktion. Och ett gatna mot hjärsta tui skal ljaua om Moab, lukka som pipur. Och mot hjärsta skal ljaua lukka som pipur i mennar av Kirheres. Ja, til at rujtjedømene som han vil skaffa det tunt. Her så øyla nek uiljau i versen. Mot hjärsta tui skal jau om Moab lukka som pipur. Og mot hjärsta skal jau lukka som pipur. Så vi ja. Tui har vi valgt tui og ikke tessvegna. Tessvegna sier slett ikke i versen. Ja, men så brukar man ikke det. Men året therefore blir ikke vekk for tui. Så vi en feiler. Det skal være her, det må være her. Ja, og setningene sjølver skulle djeva som og mening som i setningene i enska King James, så man tøtt rett. Det koppa fullstendig og høtte, ja, så man tøtt for kjærst, så man brøyta. Det skal ikke være brøyt. Nei. Ja, ta frøy mot hjärsta fortelja deg hesa rattingsna som nu kjemur. Tog hon setter konuna og sutt ratta godgjevna plås tid. Ja, som enda togjen og humanissan og alt dette svanse nu og sutt tog vil forpurra. Men nu får vi endelig en bibel som sier hetta og i sånne ratta åraleie. Til boar til førske bibelen har vært ekvelig utvattna her og misvisant i hesum. Nu skal jeg lese for deg, og jeg leser først i enska King James. Fra Titus kapittel 2, jeg leser fra vers 8. But speak thou the things which become sound doctrine, that the aged men be sober, grave, temperate, sound in faith, in charity, in patience. The aged women likewise, that they be in behavior as becometh holiness, not false accusers, not given to much wine, teachers of good things, that they may teach the young women to be sober, to love their husbands, to love their children, to be discreet, chaste, keepers at home, good, obedient to their own husbands, that the word of God be not blasphemed. Her enda vid. Ja. Nu halde jeg for å lese ur førske King James. Bare tekka henne nu. Det er samme stikje, men tala to tar loter som søma høylnæmare godslæro. At hinner aldra og menn veri edrulir, virulir, hausamer, høylnæmer i trygg, og i velvild, og i tolmøe. Hinner aldra og kvinner loikaløyes, at her veri i atfyr som sømer høylaløyka.
Ikke falskir akærarar, ikke givnar til negs vuns, fralærar av gauun lutum, at her med å lære hinnar ungu kvinnor at være edrueligar, at elska ekta menn suinar, at elska bøtten suinar, at være hauligar, kuskar, passarar vi hus, gauar, lutnar fyrir sunnen egnu ekta monnun, at årgods veri ikkje godspotta. Amen. Jeg leser dal, og til særlig vers 5 vi skulle hitje etter. At være hausamar, siligar, husligar. Det skulle bare være husligar. Altså, det skulle bare tøyma rutta pittelsintor, og være husligar, altså, rutta sintor, digga sintor vid gardinen og sådär, og bare at det varst. Ja, okej, rymlig huslig, men mævumund skal så sannlig eisne være husliger til. Han skal eisne gjøre, ta konefolk arbeid hjemme ved hus, så er det pjatt. Ikke? Nu leser jeg ur Viktors autoging, jeg ser så er det pjatt. Ja. At bæra seg samelig at være røynar, husligar. Til slags det som denne King James. King James sier keepers at home. Ja. Jeg måtte dotte, altså jeg kunne ikke, det stender ikke keepers of the home, men keepers at home. Og jeg har hørt du si av tutta, passarar vi hus. To at home, where's your mother? Oh, she's at home. She's at home. Altså hon heima vid hus. Det vil sige keepers at home kan ikke merke nækka anna. Og det merker ikke nækka anna enn vid hus. Det vil sige passarar vid hus. Og la meg lukka si at her var alla mammer fram til øyna for midt til trusjen til trusjen til. Jeg vokste opp i Rytevøk, mamma min var heima alt mot lov, alt mine bandam så her. Hun først ut arbeid for jeg var nesten trollvaksen til. Ja. Og så var det ikke alle dronjen som jeg spalte vi, for jeg spyrir etter dronjen Rytevøk. Her var det mamma i kvarjen tog i øynast av huset. Ongen av dem var skilt. Ongen var han ut for skoldaver, for halaver, for tørnaver, for dreiaver ressokker. Det var ordentlige koner. Det stod 4 klei her, og bækav og ruttav og hildu hus. Det var ordentlige koner. Gode djevi av å få koner etter i fargen. Gode djevi at det var koner til okkara etterkommere. Annars kunne vi bare pakka sammen. Annars nyttar han ikke livet her, sier akkurat som her. Jeg sier bare akkurat som her, ja. Ja. Så nu så jag det nu får vi denna bibel förskon som säger detta och som tårar säger till akkurat som då är det akkurat som då är det lewa. Keepers at home. Ja, passarar vi hus. Inte bara husligar till så pjatt. Konar det halda sig skulle vara husligar. Vi ska bara lojka taka lojka föja sintur och sådär, bara sådär det varst. Nöklunda och tvatt, här tøyma anki. Nej. Röna pressa mannen till att vara halvkona till han i hus. Så är det pjatt. Hombok och rocks. Tid. Ja. Här det konorna blås. Jag vill keepers at home, ja. Det är akkurat kvart det är. Och nu har vi det Guds ord på det. Och det kommer att göra akkurat. Det var bara på tickare rockning. Om det täcka till för fullt eller inte. Men det har det alla för en finche där. Det har det alla för en finche till ordentliga Guds ord. Och det har ångan de haft det. Ångan de hörsta akkurat vad det betyder. Det betyder att det är keepers at home. Passar vid hus. Folk helder med vera ta stor skammen at jeg skal tåra si alt det her til. At jeg skal tåra si alt det her. Men varst du hva jeg sier da? Det er alltid med vera ta stor skammen at jeg skal si alt det her. Nu gjør det sånn det gjør meg for jalter ut i YouTube. Gjør sånn
så en latterlig klipp av mig här på ett. Ja. Det gör det kun själv för jolter, det vill bara säga. Det som jag så ofta när jag har sagt, ta jag vet att ting stanta klart och Guds ord. Ja, så menar jag bara det. Och det är bara min meningas. Det är oansett om all samtiden, alla Västerheimen huxa något annat, så är väl alla Västerheimen förtjänst. Det vill bara ha att säga. Och ja. Alla Västerheimen färdig humtarna så 34 år. Jag vill säga att det här Västerheimen han har stått att tog ett. Han har stått Västerheimen alla västerländska civilisationen för att krackelera ska se där. Hon är möläten och kommer att krackelera, ja. Kina kommer att ta över som halsvälde till. Ja, alltså Amerika kommer totalt att falla. Och ja, Europa är också färdigt. Fullständigt. Ja. Vi har dömt oss själv. Vi har räcka familjerna och inte bara det, men vi har räcka god. Så vi är färdigt. Det säger bra för mig. Åt lite tänka tror jag. Nu säger det att Kina kommer att ta över. Tan ägglöjningen var i första syfte rönt naturlig, alltså hon är rönt. Purasta från en fudjarlion sjönarmie. Men så också är hade vi kunde ju bara ha det vi kunde ju bara ha en naturlig ägglöjning. Att det är andliga paralleller. Ja, kvar gång den största vägen finns i hemmen där. Kvar finns sann och kristendom att göra. Han finns nämligen i Kina. Till. Här är det mer endurfödd tryggvande frälst folk och i hemmen nu än näka är alltså virkeliga som inte sitter och tvattlar och pjattast och rörast vid prosperity gospel och allt det här tvattlig här till. Det är virkeliga sånt, det är upp till sina vinna under för Kristus. Och det är loja och det är tålat här. Och te leva te ratta röjna kristna livet till. Ja. Och här är största växtren. Här till landet är först för att lämna till hemmen pengar. Amerika gånger nu och tvåst. Fullständigt efter rev och skiltar så nägvat tvåst. Det kommer att kalkulera. Fullständigt. Amerika färdigt. Fullständigt färdigt. Ja. Men det är något som god letar hämta. God letar bara hämta. Amerika, ja, vi vet allt hur gång för sig. Det är totalt korrupt, bottenspilt alltså. Så det var nog dömt. Det var dömt på alla måter, fortfarande och vi katastrofen och stormen och jordskälv och kvart var det. Och det kommer att falla. Det har vi förresten också drömt. Det har vi så sannliga drömt, ja. Jag drömde tror jag allmäktiga alder komma skålande in i New York till. Här kommer först tvär alder. Den första var rävliga stor och hon skålade in i vårt här fralses standmynterna. Och så kom den nästa och hon för att ta fralses standmynten nästan under. Och så kom den trea och ta fäll fralses standmynten. Hon skålades väck till. Hon blev väck. Ja. Och jag tycker att det är dessa alterna till det är inte käckvor. Men allt alltså höv och i Bibeln är märka folkaslö. Raser. Och ja, vad detta betyder att man allra helst att arabarna kommer att höra sig mer emot i Amerika och i Belgien och tantria Belgien kommer så vara till att ha simpelt en löpa ordentligt alltså. Till det bänge för det. Alltså det är inte för att göra mig till någon profet, men jag drömde att det här för några man så gärna. Ja. Men jag bygger inte på Amerika.
jag bygger av Guds år och istället på god. Om så araber kom in här och plundrar och nyer. Ja, tack bara, kött mig bara. Det är inte fett juda, kött mig bara. Sverige hem. Så det är det. Det stod ju kött fett för det. Det är det. Halleluja. Och King James Bibeln här vill komma brukt att jag snackar nog snacka om för men det var brukt till att klippa ting sundur och här som ting höra samman här vill komma inte kort skalt om man helt till att det borde väl komma till dömes och visst det länkar upp ramsingar så stendur komma i middelen öll tei tingene som uppramsaði. Sjálft år kemur fyrir. Det var det. Og det gjør man ikke av føreskånd. Hvis du har en lang uppramsing og kanskje det sørste hever et år, det var te, komma, og te, komma, ta nasta, komma, ta tria, komma, og ta fjorda. Kan du ikke komma her til sørste. Men i engelsk King James her har du komma øysene her. Komma og te, og ta sørste. Ja. Og i versen som viser at tru øynighetene, her blir tar man leser i engelsk King James så er det klarere at ja, det er bare ting som her som man helter at det er god feir og Jesus men i engelsk King James sier det til at egentlig er det to som det samme. Det vil si at teksten sier at det er Jesus som er god og tog som er sagt å være god og tog versen. Og i Titus 2 vers 13. Ja, Titus 2:13. Engelsk King James. Titus 2:13. I Jesu navn. Looking for that blessed hope and glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Of the great God and our Savior Jesus Christ. Hatta flyter allt ut. Det vil säga at vi tar med reglun som innanför King James Bibeln. Hadde det vært två personer i hessen føren. Hadde det vært hins mikla gods. Så är det steg komma här och frälsar av vår Jesus Krist. Så är det alltså god feir och god sonor. Men tar det flyter allt ut. Så är det en och samma personer som vill tala. Ja. Och tog blir det så klart hade vers uttrycker att Jesus är okra frälsare och okra god. Öysene, han är öysene okra god, ja. Till Jesus är min god. Jag tillber Jesus som god. Det gör jag. Ja. Fullständigt, Janne. Jag ber till Jesus ofta. Det gör det Stefanus öysene till han blev støynauer. Till Apostlasån 6:8-3. 6:8-3. Han säger ut i han dag, han säger gå Jesus. Gå Jesus, säger han, ja. Han ber till Jesus och han sa Jesus standande vid höger hand. Färsins, halleluja. Halleluja. Ja. Nå så här i Titus 2:13 är bara tutt och skriva och sett tecknen i akkurat som i engelsk King James. Och taljoa sålois. Vantande efter in säl och vän och dulsom och byrsting kins mikla gods och frälsar av oss Jesus Kristus. Halleluja. Da flyter allt samman. Halleluja. Vantande efter hinne säl och vän och hinne dulsom och byrsting kins mikla gods och frälsar av oss Jesus Kristus. Da flyter ut allt i åt. Tog att det ska inte skjera suntur på näkra matan.
tog jag hade er åt stycke till första. Ja. Och komma sättningen och tegnsättningen i King James hon är sett komma in sett efter kvart har samman och att det kör samman då första. Hvis jeg tenker jeg fløte ut og at lukka som høyre sammen, så setter man ikke komme ut da. Simpelthen. Nu får jeg lese her i Jakob Dahl, Titus 2:13. Vantan hina sælovevn og oppenberingen av dår til stora gods og frelser av vårs, Jesu Kristus. Ok, jeg skal ikke si at dette verset ikke sier til at Jesus beg okra god og okra frelsare. Men jeg vil lese i hans Bibelen nu i 18 år, og jeg vil omgående tidsi det såløsner til mig. Så hatt ekvelia, her hongra skole fyrir her på entas. Man ser ikke tingene, og så hadde Islam simpelthen ikke ordentlig rett, det det bare slett. Men jeg synes ikke alle tingene fullstendig klart i King James, Oisni i føreske King James. Jeg la nemlig sånn og les i føreske King James og gjørskvaldi. Og jeg tog utprenten som jeg har her på en, som ta nødjaste rattlesteren som er. Jeg la les ut og simpelthen jeg får omtreist. Jeg omtreist ordentlig. Det akkurat som jeg ikke les ut i ensko. Ja, og jeg måtte bare frøast til at ja, men det nøyaktig hva det hatt det så fullstendig, hatt det bare en førisk King James. Det hva det akkurat som en øyder en førisk King James, til årene, vi så mot tegnsetting, årene i sin røtte tøy, og i så mot tøy, og samme forme, og nekven for en så med rettjefeltjo, og fullstendig, her er ikke brøyt. Og tar du ligger og leser, du lyser nekka kapitler, du simpelthen så styrstur og oppbygdur og oppgaver og mettavur. Helt og fætelig, du heter den rette bøtjen. Den rette bøtjen, fullstendig den rette bøtjen. Og litt Jesus opp til, her som han har hjemme. Her som han har hjemme. Ja. Her som han her som han i veluggan Hun drever ikke han nyer. Hun drever ikke han nyer til noe. Han god. Andre personen tror jeg inn i høytene. Halleluja. Amen. Ett vers som lutherska kyrkjan fullständigt affären skoj av. Det stendur i Titus kapitel 3 vers 5. Tar lägga det ut som att det att doperen endurföingar bäg och där det behöver inte. Där det behöver inte nåj. Det ska du präkva nu. Hvis du tåler å høyra det. Det skal du präkva nu. Ikke for jeg være undervittig, men kanskje for jeg bjerga der ut ur vittlunar snerru gau. Ut ur vittlunar snerru. Lett okon lesa her i Dals av Bibel fyrst, så vi sentrerer okon inn og av feilen tjadamon. Vi leser i Dals av falsk Bibel her i kapitel 3 fra vers 4 og 5. Men ta i goska og mannakærlodje Guds frelsar av vårs var åpenbæra. Frelste han okkon. Ikke nu, hette jo rettelig av vårligt. Frelste han okkon. Ikke fire rattferar gjerningarnas skuld som vi hadde gjørst, men av miskonsyne vi bæge. Tar dommas vel at året bæge. Vi bæge endurføyngar og endurnudjanar og i høylavon anda. Ja, vi døybefonten til som nøyføringar og så sier det at her blir Guds nøye skonkt nøyføringen. Han skal bare trykke at han frelster ui badnadøpen alt sitt lov og så halder det til at han frelster iver høver ikke kjenner vi ikke Jesus gonger av brøya dømses vei fram vi fotlar fer til og kjenner skøyder ikke god i en tanka skøyder god vattel en tanka til ja. Som han rujelig uthelt i iver okkon vi Jesu Kristi frelsar av varon. Ja.
Men nu skulle vi läsa i King James Bibeln. Vi låter oss läsa först i engelska King James. Låt oss bara läsa först i engelska King James. Och Jesu Kristi namn. But after that the kindness and love of God our Savior toward man appeared, not by works of righteousness which we have done, but according to his mercy he saved us by the washing of regeneration. By the washing of regeneration. The washing of regeneration. Det vil si at han blir endurfødder, ta blir man vaskavur. Det vil si at han løter man blir frelstor, ta blir man vaskavur. Kvoi man kommer inn under Jesu blod. Ja. By the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost. Renewing of the Holy Ghost, endurnudjan av Holy Andan og to. Ja, ta han kommer inn, verlig og sånn, høylaje anden, ikke høylaje anda, for pjatt. Humbuk og pjatt, det er hva det er. Humbuk og møsn. Ja. Låt oss lesa tøyingene fra Titus kapitel 3, fra vers 4. Men etter at gøska og kærløgje Guds frelsere vårs møtvis månen dyrstist, ikke av rettvises verskon som vi hava gjørst, men samsværende vi miskunnsøyna frelste han okkon. Vi tvåanene, ikke noen bæge, men tvåanene av endurføying. Det vil si at til endurføyingen sjálv som tvåar okkon, tar vi være endurfødt. Ta vera vid røyn. Tog at ta gamla mennesker vil totalt kaste ut. Og vi vera nutt, vi vera endurfødt ut. Vi tvåanen av endurføying og endurnudjan av høylaja andanen. Kvann han uthelt i okkon rujeliga djøkken Jesus Krist frelsar av varan. Han tar skjøyter altså her lærerna nå mundi sagt katolske kyrkjene, men egentlig at det hadde katolsk falsklærer som kom inn og i lutherske kyrkjene. Jeg trykker ikke at Luther er så fullt i nøysen her, som tar mennene som det kallar seg etter hans navn gjør. Jeg kan ikke trykva det. Hvis han har gjort det, så er han slett ikke kjent godt. Nei, du måste være frelstor. Og ta du være frelstor, ta vil du vaskavur. Ta du være frelst endurfødder, ta vil du vaskavur. Du vil ikke endurfødder og i badnadøven. Iver høver alt døyles ikke, ta vil du ikke. Ta legger faktisk hadde i blotjen for det. Hadde jo blotjen. Hadde det den farligaste fastlæreren som finst i førja landet. Hon sier til at vi er frelst. Og man kommer ut for det, man snakker med folk. Nei, det er ikke folk der badnadøft. Man skal ikke komme si at de nekka som helst. Tar det frelser, tar det enkar for ikke innom forhenge inn i himmelen. Nei, tar det enkar for innom altarringen kyrkjene. Ja. Det er her som tar enkar fer, og det kjenner vi høver ikke godt. Jeg vil overalt døyles ikke. Nei. Banna som torskar og drekka kålande høyt brennevåin, og liva bare liva fullstendig, og totalt vannhøylat og endurfødt liv, fullkomlig. Men du skal ikke komme og si at de nått et øyneste 8 år. Nei. Det er døpt. Det går mer i kyrkjefolk, så vi er det. Ja. Og de åpna sånne bøybel, og de ikke. Jeg er vaskavur og bæge endurføyingar. Og de sier til badnadøbren. Det er det som prestene lærer. Og jeg vet, jeg kan sjå det etter dem. Jeg kjenner at innanfra, jeg stod ujasen, ta jeg var frafattelen. Ta jeg fatt fra, ja. Ta ble tøltur av tølande og vittløyande djevlun, at det var seg ytlen Anton. Det ble tøltur innatru i at det her, og hadde totalt falskt. Jeg var støyndeir motvis gode. Jeg kjente ikke godt. Ja. Og ta bo i Norge akkurat. Jeg tjekker kyrkju her, og kjente at presten er bøynt. Presten som tar prester, jeg var ikke på han er her nå, men tillukka meg ikke. Og jeg fann bare det av tog at han var en utforhallaver og voinslursker og voingurglar var han. Fullstendig han. Og ja, og så var jeg. Ja.
Och jag fick sådana halt är så ju av någon ta i tankonan som jag hej här när det skilde sig fram här tillstod av sin mamma skilde sig fram för utdrags skojt och hårreist som jag var inte kvärt här i bojen och och så kom vi in för prästen som jag sitter lust efter till flöjtfärnar och ställde på att det var jag var fattig nu att det ställde jag fullt och fast på kyrkan och bara jag skulle bara känna präst, jag skulle bara gå i kyrkan och trycka att det uppsnöjna och allt det där tvattliga point att det totalt falskt. Jag kände det så god. Det är så samfälla vi god i övrigt. Släpp inte. Jag står inte där. Det var det alltså. Ja. Nej, här så är alltså en halt är så av prästen. Alltså jag sa bara till att ja, han gör det lite på sig tjuna skillnad. Det var bara jag så läste Eloive till ingång till in i tänk och tänk på sin ända och till allt som har såna ingång till såna utgång och vi måste bara lära leva visen här och bla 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 bla. Och han är inte vid Guds ord att göra över huvud. Och är han inte att prätika för honom. Tar han inte att prätika för honom. Det är han inte att prätika för sig förskalda av konen som var för vi rymmer fram här. Men tändigt är kvars 28 land. Ja. Och så är han inte att prätika för prästen. Och tvatt det är bara onka frukt. Fullständigen. Och nu har vi bara sagt att vår skatt hade falskt, totalt falskt innan botten. Att det bygger inte av omvändning och sanna frälso till att vara välja frälster. Men att det ständer fullständigen av sakramentum, det ständer av dåpe, alltså till, men inte någon verklig substans, inte någon verklig löjve. I Bröbrich. Nej. I Bröbrich. Att det falskt. Ungen är frälster i badnadöpen. Överhuvud döjles inte. Nej. Och döperen är inte. Döperen heller inte vaksna mannadöper. Ungen döper är näka bär fra synd till i Bröbrich. Överhuvud döjles inte. Nej. Ta läs här för där. Det är vi tvåan är av endurföring. Vi vill ha tvåa i endurföjningen. Endurföjningen ger okkur røyn kvui, tog vi vera endurfødt. Ta gamla døys, og ta ryser nytt opp. Ta vi vera endurfødt, men så måste du bli endurfødt. Og hva er det til å bli frelstur? Ja. Og tan endurføjningen til hon som tvåar okkur, og at vi vera endurnudja, avhøyla i andan. Kjør nudj. Nudje skapningar og Jesus Kristi, halleluja. Ja. Hette det at nu har vi skått det her sundur saman. Og vi gleder. Vi gleder, ja. Det sier bare akkurat som vi gleder. Ja. Nej, du måste vara frälstur hvis du ska vara frälstur. Här är inte mittleväver. Är du inte frälstur? Känner du inte Jesus så är du inte frälstur. Men Viktor säger det samma, han är inte för långt än så. Vi ber i endurföringar och endurnutjar och höjla i andan. Det enda som han har rätt här till höjla i anden, inte höjla för ande. Vad det är till inte höjla i anden. I rövrigt. Nej. Det behöver vi hålla anden. Hålla i anden, ja. Vi tvåan är av endurföring och endurnutjan av hålla i anden. King James. By the washing of regeneration. By the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost. Halleluja. Amen. Och ett annat lite punkt det ger det ständer ut alltså på Bibel endurnudjan oj heilavun anta. Ja. Nu ber det gommen och gubbarna komma fram vid vattnet och att här och nu vill det endurnudja oj heilavun anta.
Det är akkurat som ja nu är vi samlar här till så hela av stund vi är i hela av anta och nu ska det här utföras det här då. Men här sagt du inte att här sagt du inte att det är hela anten som ger näka. Här är det bara inte vart att vi ja det har blivit det händer bara och det är oj hela av anta och Victor han hävdar samma han säger ösni oj han säger oj hela i antan oj hela i antan men vad som du hörde det oj King James stendur and renewing of the Holy Ghost ja och det mestjer egentligen är det kvarsfall det vill säga endurnudjan tja hela i andan det vill säga att det är en handling som bara hela i anden kan utföra det är hvis han inte gör det så är det inte görst det är hansara verk renewing of the Holy Ghost. Jag har så skriva endurnudjan av hela i andan det är kanske inte helt rätt att vad i man lika också hos det var att det ständer så är det very by the Holy Ghost. Det ständer renewing of the Holy Ghost. Egentligen är det endurnudjan tja hela i andan. Alltså det är hans verk. Det är något som man kommer från honom annars är det inte görst. Akkurat som frälsan är. Ingen kan komma till moin och ta färgen driver han sig Jesus. Så det är färgen som driver ett människa, kallar ett människa och så vidare och till hela anden som endurföjer ett människa. Det är hans verk. Och det hever vi endurföringen, det hever vi frälsen att göra. Och det är inte uppe, det är en vaskink. Halleluja. Amen. Nå, jag kan säga det och det är så helt på lydligt och det är att frälsan vill inte utdöld av kyrkjene då. Hon vill inte utdöld. Kyrkjan har inte frälsarna att geva och i någon vandråpen och i en rundare vafflo och en chatte av 12,5% Sankt Matteus tog. Det kan fortelle det kom. Det är inte frälsan och tog. I behöver allt døylesitt. Nej. Hvis du ikke er frelstur, ordentlig frelstur, personlig frelstur, og hever møtt Jesus og øyer han, kjenner han, så er ikke frelstur. Og du eter han ikke ute ved en altarring, og du fast han ikke ved nøkron som helst sakrament. Jeg lett ikke kvæta øyter. Ikke om det så en gang har du bakka atter til katolisismen og finnes ikke tjei-sakramenter i stedet for tvei. Det er akkurat det samme. Akkurat det samme. Ja. Du måste vara frälst hvis du ska vara frälst. Här är ingen bardon. Här är ingen mittelväg. Och är du inte frälst så är du inte frälst. Så förstås ni helvete. Det förstår jag. Och då är det så dundrade allvarligt. Du måste vända om ordentligt 100% och söka Jesus och låta han och höra evangeliet och komma till verkliga frälsande trygg. Och blir du frälst så varst du out. 100%. Här är ingen ive. Ingen ive. Och man ser det väl av folk om det är frälst eller inte. Är du väl så att folk om det är frälst eller inte? Ja. Man ska bara snacka vet en lilla löt. Man ser det väl i egen nåd. Man ser det och man hör det. Och man ska bara då komma in och till rätt och tingene. Kom in till rätt och tingene. Spyrja dig ankra spurningar och så vidare, ja. Men för att jag måste om badnadöpen och dopsnöjna och allt det så kan du bara stämpla dig böjna vägen, stämpla dig böjna vad ska det är totalt ut att köra alltså fullständigt ut att köra. Fullkomligt ut att köra. Det är inte frälst. Hvis det är torra jottan att det är frälst och dopsnöjna så är det fullständigt ut att köra. Bara jag skriver det böjna vägen. Ja. Då säger bara akkurat som att ja, kyrkjan får ju till väln för igen, alltså. Helt lite väln för igen. Jag var bara till att för hvis jag med ska bo att rätt evangeliet som man vara flest och självor. Ordentligt enterfödd och känna Jesus som sin personliga frälsare. Och han med över till och kyrkjan i förgrunden där så blir han förfyltor. Allvarliga förfyltor. Det visar bara till att kvar ante är här. Jag tycker alltid till Guds ande. Tycker vi aldrig. Nej.
Nei. Og ja, altså, jeg vil si akkurat som at det en frelstor, luthersku prestor som boar til rett evangeliet, ordelig ut i 8 egg, så det her føynasta slag. Det minst lika godt som nekkar slåskur pengapinse. Det vil si akkurat som det faktisk nekk betre. Så det ordentlig, og så hever det en lustare skæra. Ja, som høyran kvann sånn morgon. Ja. Og det er ikke for små, men hvert det bare en 4-5 fleste prester av øtlenisten 40 i fire landet. Det er for lite, altså. For lite. Nekk for lite. Og en avfleste prester som bare stender møsten her, altså, han er ikke friere enn ånd. Han er bare veien. Han gjør bare for 3. Ja. Og det er så rævlig ringt å komme et folk hvis det for kjærst opplærd. Det er så rævlig ringt å komme et dem. Hvis de har en falska trygg som de standa så fast og de råkkelig, altså du kan ikke snakke ut dem. De faktisk for støyna i, altså. Fullstendig støyn runden, og du kan nesten ikke hjelpe dem. Det er håpeløst. Ja. Så at, ja, God velsigne tar frelst og prestene ut av i førre landet, men God velsigne tar tjenest og gjør dem fri. Gjør dem fri i landet, at fortsette å ta tjenest. Og stakklerne som må rymma til Norge og Danmark til at det tar finnes ikke noe plass her. Og ja, jeg minnes en alvorlig gav en prest. Han var faktisk en danskere i 75 her på en Olofsson, Peter Olofsson, altså helt en kanon, altså snakk om kanoner, altså det var en kanon, en alvorlig kanon, altså ja. Stakklerne tar må røyma til negger at de tar må for at sjøs av brei få seg og alt det, og gynja prestaskole skjei og tar vi bare for filter og utlekkar og behandlar som hundar. Og så skal jeg si det sånn at det alltid være sånn her. Lesa sin der kyrkjesøvende, ja, hvis du kan finne noe som lojstasen her, så måste du foratre mye altene, ta i reformasjonen vær. Alle tar som røste seg opp, Luther og Jan Hus og Wycliffe og ja, Erasmus, Desiderius Erasmus, alle som menner, som nekka skilvar og som ordentlig hadde forstand, altså, som hadde suttjande eier og et omskår i hjertet, som kjente skriften og bo av det rett. Da ble forfylt fullstendig an. Behandla som hundar, altså. Betrakta som totaler høytningar og forbanna så gjør. Ja. Jeg tog såkallet av kyrkjen, hoksa der, holdt gyselig. Nei, men herren så ikke nøy til så kyrkjelige gjør, ta meg bare si, ja. Jeg vet tog beter hva det kyrkjelige gjør, det ikke alt som øyde kyrkja som kyrkja, lengt vel for brentaren så heldur. Nei. Det som øyde kyrkja her og gjør ikke den verlige kyrkjan. Det som øyde verlige Jesu Kristi kyrkja, det det som vil rikt opp i luften at han kommer atter. Og det vil nøkker her og nøkker der. Jeg bare ikke for at det er veldig nek som sitter etter, det var ikke. Øysen her kyrkjen, øysen her mannhjøyten som suttja. Og somma kyrkjer kommer slett ikke opp det at Jesus kom atter. Det kommer fortsette neste sånne det. Alle kristne forsvunnen, det er sånn og endrefødde forsvunnen, rikt opp til himmels, da Jesus kommer atter, og det er alt at det, ja, det er alt at det ikke hent, og det fortsetter. Det er bare ikke fyrt.